God ettermiddag. Da er det en glede for meg å ønske velkommen her i Akademiets sal. Det er ikke så ofte vi får gjort det nå i disse dager, så det er spesielt hyggelig hver gang. I dag er det jo et viktig tema som etikkutvalget tar opp. Det er jo et viktig tema som er satt på program i dag. Vitenskapens idé er jo åpenhet. Det er vi vel alle enige om. Kunnskapen og kunnskapene er felles ressurser. Det er jo hele idégrunnlaget. Og åpenhet er jo dessuten den kvalitetssikringsmekanismen som vi har innenfor vitenskapen, den vitenskapelige diskusjonen og tilgjengelighet, etterprøvbarhet og alt mulig. Samtidig så krever det jo også ressurser å gjøre ting åpne. Tradisjonelt sett i boktrykkekunstens dager så startet jo akademiene med nettopp det. Det var jo en viktig del av akademiets grunnlag, var jo nettopp å sørge for å få utgitt vitenskapelige skrifter, og det står til og med fortsatt i formålsbestemmelsene til det norske vitenskapsakademiet. Etter hvert så har jo dette utviklet seg til noe helt annet, og nå er vi i en situasjon hvor dette er en marked, det er kommet inn sterke markedsaktører, som gjør at forskersamfunnet og forskerfellesskapet ikke lenger har rådighet over hverken betingelsene for eller mulighetene for utgivelse. Og det er andre som tjener penger på det enn forskningen. Tilgjengeligheten av elektronisk publisering har endret på dette. Det åpner for helt nye muligheter, men det åpner også nye problemer. Og i alle fall så innebærer det jo at når man skal gå over fra et system til et annet, så har det en del kostnader, og det får en del, reiser en del problemstillinger som man da må igjennom. Og dette er viktige ting som vi da skal diskutere i dag. Jeg gir ordet til Deborah Orton, som skal lede møtet, og jeg ser veldig frem til både foredragen og diskusjonen. Ok, dette er møte vi har jobbet med nesten et år i Forskningsetisk utvalg. Det skulle ha vært holdt i mai i år, og vi er veldig glade at vi fikk det til, at vi kunne faktisk møte her i dag og snakke om den temaet. Jeg må begynne med noe praktisk opplysning. På grunn av smittesituasjonen er det mange som følger dette møtet via streaming. Og vi får en innleder med oss fra Zoom. For de som skal se og høre alle bidrag i debatten, ber vi alle som har noe å si å komme fram til mikrofon når vi skal stille spørsmål. Så jeg skal si litt mer om det etter pausen. På den måten kan vi både høres og se av de som følger. For det er mange flere enn sitter i det rommet her som følger med på møtet. Ellers må man huske å holde en meter avstand, også i pausen, og bruke antibac som står overalt. Ok. Jeg ser tiden tikke, så jeg skal bare for nå gå videre til å introdusere den første innleggsholderen. Kenneth Ruud fra Norges Arktisk Universitet, Universitetet i Tromsø. Han er professor i teoretisk kjemi. Det var sånn jeg begynte livet mitt, som en kjemiker også, ja. Men han er også prorektor på Universitetet i Tromsø, og viseprofessor i det norske vitenskapsakademi. Og han skal i dag snakke om åpen tilgang til forskning, muligheter og utfordringer. Vær så snill. Takk for det. Jeg er veldig glad for å få den anledningen til å komme hit og snakke om åpen forskning, muligheter og utfordringer. UiT, Norges Arktiske Universitet, vi har jo jobbet med åpen forskning i lang tid, og det er vel sikkert kjent hvor litt sånn min generelle sympati på dette feltet er. Samtidig skal det sies at, som det ble sagt, jeg er kjemiker av utdannelse, og det er ikke akkurat det fagfeltet som ligger helt i forkant med åpen tilgang. Så jeg lever veldig mye i det spenningsfeltet,
mellom hva man ønsker å oppnå og de mange utfordringene som reises I denne saken her. Og Preses hadde jo en veldig god inngang til, han tok egentlig nesten hele alle de sentrale problemstillinger som jeg tenkte å trekke opp I foredraget mitt, men jeg skal prøve å trekke det ut til 30 minutter jeg da, I stedet for de. Men det skal nok gå fint, kjenner jeg meg selv rett. Kan vi se, der. Jeg synes det fint å starte med logoen til UiT, Norges Arktiske Universitet, for det jo da Hugin og Munin, Odins ravner, og de dro I dag ut hver morgen og samlet informasjon fra hele verden, brakte det tilbake til Odin, visket det I hans øre, og på den måten ble han den mektigste av de norrøne gudene. Så det å ha tilgang til kunnskap, det også å ha mulighet for å kunne påvirke, kunne gjøre endring. Og det mener jeg, og det klart at hadde det vært begrensning på hva ravnene hadde fått av tilgang til informasjon, så ville det også klart handlingsrommet og mulighetsrommet til Odin vært ganske så annerledes. Så jeg synes dette et veldig enkelt, men samtidig fantastisk godt eksempel på behovet for åpen tilgang, også hva et universitet dreier seg om. Samle kunnskap, bruke kunnskapen til å utvikle samfunnet. Og da spørsmålet, hvordan gjør vi dette på best mulig måte? Og så det sikkert mange av dere som så denne her for ikke så lenge siden. Kalddusj for norske forskere. Kvoten for åpen publisering hos storforlag brukt opp. Og det jo, altså mange vil nok som da litt sånn tilbakeholden med å gå for åpen forskning, eller åpen publisering, vil jo bruke dette som et eksempel på at, ja det var jo det vi sa, det funker jo ikke. Ikke sant? Men jeg tror det viktig her å være, for vi som deltok på universiteten, vi deltok litt I disse avtalene som ligger til grunn for den publiseringsmodellen vi nå har, med de fire store, eller nå det vel 7 forlag vi har inngått slike overgangsavtaler med, så var det jo slik at vi ønsket og presset på for 100% åpen tilgang fra kontraktsinngåelse. Det var det ytterst få av forlagene som var villige til å gi oss, I hvert fall til en pris som var innen rimelighetens grenser. Så vi var nødt til å finne et kompromiss. Og kompromiss betyr jo her at vi har en gradvis økning av hvor mange av de publikasjonene som norske forskere sender inn, som blir åpent tilgjengelige. Alle kan publisere. Du kan fortsatt sende inn dine artikler til disse tidsskriftene. De blir altså ikke åpent tilgjengelige, med mindre man betaler mer penger. Jeg velger å se på dette positivt, selvfølgelig. Jeg en positiv og optimistisk person. Det viser at når vi trekker ut valg av publiseringskanal, kostnad ved publisering, og den type elementer som ikke egentlig dreier seg om selve kjernen I åpen tilgang, så velger norske forskere å publisere åpent. For du får et valg når du sender inn artiklen din. Ønsker du å gjøre den åpent tilgjengelig? Og altså det vi har sett at norske forskere har mye hurtigere enn vi kanskje trodde, eller hva forlagene var villige til å gi oss, gått over til åpen publisering. Så jeg velger å se på dette som positivt. Når vi trekker ut en del sånne utenforliggende forhold, som har, som Preses var inne på, litt med historie, det at vi står I en sånn overgangsfase å gjøre, så ønsker norske forskere å gjøre sin forskning tilgjengelig. Det synes jeg positivt. Og det også noe av kjernen av det jeg synes mange av disse diskusjonene vi har om åpen tilgang, det jo at en del av diskusjonene dreier seg ikke om åpen tilgang. Det dreier seg om en del forhold som litt utenforliggende, men som selvfølgelig tett knyttet sammen. Og det, nå skal jo Eistein Jansen snakke etter meg, og så ERC sier også at de ønsker åpen tilgang. De ønsker ikke plan S som veien frem til en åpen tilgang. Så regner jeg med at Eistein eventuelt kan si noe om hvilken plan de har som et alternativ. Men der det sånn sett hvor vi Og jeg har ikke tenkt å snakke om plan S. Det en måte på veien til åpen tilgang, men jeg ønsker å snakke om åpen tilgang primært. Så mange av de diskusjonene som går et mitt syn, det går på dette med at man redd for at man ikke kan publisere det man vil, fordi en som bevilger forskningsprosjektene dine legger føring på hvilke kanaler som man får lov å publisere I. Det en frykt for dårligere kvalitetssikring. Altså det at vi kommer tilbake til, jeg har egne slide på det. Og så det for unge forskere kanskje spesielt, men også for oss litt høyere opp I årene, usikker på hvordan vil man bli evaluert hvis man for eksempel ikke får lov til å publisere I gitte kanaler. Og så vil jeg si at mange av disse temaene de finnes I dagens system også. Men nå, de på mange måter institusjonalisert, så vi stiller ikke spørsmålstegn ved dem. For eksempel en av de tingene jeg ikke har tenkt å diskutere I foredraget dette med rettigheter.
Men vi problematiserer rettigheter i en åpen tilgang kontekst. Men det at vi gir fra oss rettigheten til forlaget, det problematiserer vi ikke. Så en del ting og kvalitetssikring, det kan også være et utfordring også i en abonnementsmodell. Og så det mange innganger til dette her. Altså, så hvorfor skaper åpen tilgang og åpen forskning mye debatt? Og på mange måter så tror jeg det har med at dels så går vi inn i selve kjernen av vitenskapsoppdraget. Kjernen av vitenskapsoppdraget er jo at forskningen skal bidra til å utvikle og forbedre samfunnet. Vi skal bringe ny kunnskap, som kan gjøre at samfunnet kan utvikle seg i en positiv retning. Og det betyr for det første at den kunnskapen må være tilgjengelig for samfunnet. De må kunne faktisk ta den i bruk. Det betyr også at vi som forskere, og det sier vi jo selvfølgelig at vi gjør, skal bygge på kunnskapen som er tilgjengelig. Men spørsmålet er, kan vi alltid bygge på kunnskapen som er tilgjengelig? Er den faktisk tilgjengelig for oss? Og der tror jeg også vi ofte har en tendens til å begynne med vårt utgangspunkt, som er at vi har et bibliotek som bruker ganske mye penger på å skaffe oss tilgang. Det er ikke det våre politikere ser. Det er ikke det våre kolleger i en del andre land ser. Og hvordan kan de da sørge for at vitenskapen kommer i bruk? Så er det også slik at på godt og vondt, så har jo måten vi driver forskning på utviklet seg til også å være en stor grad av konkurranse. Og det har hevet kvaliteten på norsk forskning, så jeg er altså absolutt sterk tilhenger av det. Men det betyr også at det blir det å kampen om penger, det å få en personlig meritering, potensielt da med litt sånn vikarierende kvalitetsmetrikker som hvor man har publisert, i stedet for hva man har publisert, blir viktig, og også det at man skal konkurrere, og hvordan blir man evaluert. Og nettopp denne konkurransen betyr også at det er en spenning, og den ser jeg også hos folk relativt tett på min egen forskningsgruppe, som, hvor man er i utgangspunktet veldig positivt til åpen vitenskap, og jeg kan komme litt tilbake til det, hvorfor det faktisk er sånn i min eget forskningsmiljø. Samtidig som man ser at det at man har eksklusiv tilgang på noe som ingen andre har, gir et konkurransefortrinn. Og igjen så slites man litt mellom det å sørge for at flest mulig kan ta det i bruk, og slik at vi som forskersamfunn bringer utviklingen hurtigst mulig videre, og det å bringe vår egen forskningskarriere, våre forskningsresultater videre. Det blir et spenningsforhold der. Og hvis vi går enda lenger enn bare åpen tilgang, så vil jo åpen forskningsalminnelighet også endre måten vi helt tatt gjør forskning på. Og det er mange måter å argumentere for åpen forskning. Altså, man har dette som da heter det public school, altså at vi må gjøre forskning tilgjengelig for allmennheten. Vi skal bruke det for å kunne måle hverandre. Demokrati, det at alle skal tilgjengelig til samme informasjon, er også et viktig kriterium. Så det er mange ulike måter å argumentere for åpen forskning, og folk vil vektlegge disse ulike tingene ulikt. Så har vi jo en mye debattert liten sak der nede. Jeg skal som sagt ikke snakke mye om lisenser, men for meg som nå skal gi dette foredraget, det at det nå står CC BY på denne her, gjorde at det var veldig enkelt å ta den inn. Jeg trengte ikke spørre noen om lov. Jeg kan få lov til å bruke denne i dette foredraget, og det kan gi dette foredraget videre. Jeg kan gi frem av disse slidesene uten noen problemer. Ofte så, når jeg kommer til å ha noen andre slides, hvor jeg kommer til å vise referanser til vitenskapelige artikler, og jeg har, ja, jeg kommer til å vise, jeg klarer ikke å vise det til det, og jeg har heller ikke nødvendig spurt om lov, selv om det mine egne artikler, hvis jeg hadde klart å få tak i det. Men det noe sånn. Så har jeg full forståelse for, og det sa jeg også innledningsvis, at jeg lever i et fagfelt hvor altså, det er ikke, det er mye motstand mot åpen tilgang, det er mye usikkerhet, og det har jeg veldig stor forståelse for, og jeg lever i den selv, og jeg skal ikke si at jeg er den, går det til min open access, hvor mange av mine artikler som er open access, nå gir jo Web of Science gir det, dette er da, så jeg ser at en sjettedel av mine artikler er open access. Det er egentlig mer enn jeg trodde det var, men det er noe så. Så det er klart, liv og lære, jeg skal ikke påstå at jeg er et eksempel til etterfølge der. Men det har jo litt med hva for eksempel er det som beslutter finansiering.
Og da det veldig viktig for eksempel at organisasjoner tydelige på at hvis de mener at det, hvilken kanal du velger å publisere i, ikke skal telle, men snarere kvaliteten på det arbeidet du gjør, så det veldig viktig at det tydelig kommuniseres. Men det vil fortsatt være en usikkerhet på vil bedømmelseskomiteen faktisk ta hensyn til dette. Altså en ting at vi som institusjon, UiT, sier at ja, vi slutter oss til San Francisco Declaration of Research Assessment, men kan jeg som institusjonsleder garantere at alle de bedømmelseskomiteer vi setter ned, ikke ser på om du har publisert i Nature Science eller hva det. Det veldig krevende. Og, det, og da skjønner jeg at man som ung forsker, har du den usikkerheten? Det din karriere potensielt som står i spill. At du da velger å være forsiktig, det har jeg full forståelse for. Så jeg veldig tilbakeholden med å være veldig påståelig om for egne forskere på hvor langt de skal gå i dette. Og så det klart at vi som etablerte forskere, vi har jo på mange måter blitt det og fått den potensielle statusen man har i et system som fungerer slik det gjør, hvor noen kanaler viktige, det der vi sikter, det sitering vi satser på, de, og det artikler som det sentrale verktøy for å måle vitenskapskvalitet, slik at vi på mange måter vi har trygghet i dette systemet, og vil selvfølgelig føle en utrygghet hvis vi går over til en annen type system, hvor enten hvor at man ser mindre på hvor det publisert, at man begynner å ta andre ting enn bare artikler i en evaluering, hvordan vil det gjøre våre muligheter videre? Og det skaper opplagt usikkerhet. Og det for eksempel å gjøre endringer ved egen institusjon ikke nødvendigvis tilstrekkelig for å skape sikkerhet for egne ansatte. Det at UiT har signert San Francisco Declaration of Research Assessment en lovnad til folk som søker seg til UiT, men for UiT sine søkere som skal søke, søke forskningsmidler fra The European Research Council, så hjelper det veldig lite. Og dette på mange måter allmenningens tragedie. Vi vet at, og tror og mener at åpen tilgang det rette, men fordi vi må snu et system, og man sitter og litt usikker på hva naboen gjør, så blir det til at man kanskje ikke klarer å agere. Så fra et forskerperspektiv så ser det fort slik ut. Altså, man blir fortalt at dette det du skal gjøre, og så opplever man i hverdagen, så bør man, altså du skal ro i den ene retningen, men i hverdagen føler man at kanskje man skal ro i den andre retningen. Og den usikkerheten må vi føle på som ledere i forskningsverdenen. Jeg skal ikke gå veldig tungt inn i dette med hvorfor åpen tilgang nødvendig. Det regner jeg meg godt kjent for mange som de fleste som dukket opp i her, altså. Men covid-19 har jo opplagt satt fokus på hvorfor tilgang til de nyeste forskningsresultatene bør være der. Og det jo interessant at nesten alle forlag jeg kjenner til og har sett, åpner jo sine covid-19-artikler. Fordi det det rette ting å gjøre, og da stiller jeg meg fortsatt spørsmålet, hvis det det rette ting nå, hvorfor det ikke det rette ting i en normaltilstand? Og det har jo også blitt påstått for eksempel at hvis artikler som ble laget i 1982 om Ebola var blitt gjort åpent tilgjengelig, så kunne man kanskje hindret utbruddet, eller i hvert fall redusert effekten av det utbruddet som var i Afrika i 2013. For en lege som skal kjøpe den relevante artikkel, så koster det $32. I Liberia så det en tredjedels ukeslønn for den legen. Da spørsmålet, klarer man å disseminere det? Her et annet også moment som viktig, og det at man faktisk engasjerer lokale forskningsmiljøer, slik at de miljøene som påvirkes av forskningen også blir informert. Men det er litt utenfor den debatten vi skal ha nå. Og den andre store saken som mange opptatt av, selvfølgelig dette med reproduserbarhet. Dette bare ett eksempel på at estimatet på altså at innen klinisk eller preklinisk forskning at rundt halvparten av alle forskningsresultater ikke reproduserbare. Og da har man altså et estimat på altså 28 med nå blir jeg usikker på enhetene, så dette var litt pinlig da, men da kan du sjekke artikkelen. Den for øvrig open access. Men det sikkert milliarder dollar. Ja. Så det store verdier.
som altså går på at dels kanskje at det dårlig arbeid, og man kan ikke gå inn og etterprøve. Altså man bare godta, altså enten klarer man det ikke selv, eller så det, og man kan ikke virkelig etterprøve, det dårlig arbeid, eller det noen andre ting som gjort feil, som bidrar til at det ikke reproduserbart. Og jeg stiller meg spørsmål, hvorfor aksepterer vi dette her? Altså sånn ser det ut når jeg går inn på mitt, sitter på hotellrommet og skal ha tilgang til mine egne artikler. Web of Science, please sign in. En annen ting med dette med lukket tilgang jo at nå det litt sånn varierende, men også ofte så sørger jo disse tidsskriftene for at disse litt skjult. Så du finner ikke nødvendigvis hovedkilden direkte fra Google. Du finner noen indirekte kilder til dine artikler, så det den. Så her går det gjennom faktisk da National Institute of Health, der jeg finner ikke den originale artikkelen. Og går jeg da på hotellrommet hit, så access through institution og more access option. Og dette min egen artikkel altså, som jeg ikke direkte har tilgang til, bare fordi jeg sitter på et hotell og ikke på min institusjon. Nå skal dere notere dere to ting. Dere skal se den der, view PDF, og så skal dere se den der, som heter open access button. Så det plugins for alle webbrowsere som gjør at dere kan finne ut, hvis dere har egenarkivert på egen institusjon, så finner disse plugins, så finner disse artiklene dere. Så dere trenger ikke gå til Sci-Hub og sånne sites, men har man egenarkivert, så finner man disse artiklene. Så det ikke, og det noe som ligger i den nye plan S, på at man egenarkivering og grønn OA skal en akseptert måte å gjøre artikler tilgjengelige. Så jeg la meg litt fascinere at vi synes dette uproblematisk, egentlig. Og jeg tror, hvis vi tar bort alle de utenforliggende forholdene, så tror jeg vi ikke egentlig ønsker at det skal være slik. Så en del påstander som jeg kanskje skal gi litt om dette med åpen tilgang, som jeg gir litt, sånn, litt tid på. Og et jo at forlagene eller vitenskapsselskapene jobber for vitenskapens beste. Jeg synes dette brevet ganske fascinerende, som ble sendt 18. desember 2019, fra 127 amerikanske utgiver av vitenskapelig tidsskrift, og hvor det da står altså at as copyrighted works, peer-reviewed journal articles are licensed to users in hundreds of foreign countries, supporting billions of dollars in US exports and an extensive network of American businesses and jobs. Med andre ord, dette forretning for disse forlagene. Det at du gir fra deg dine rettigheter til din artikkel, gir disse forlagene en forretningsmulighet. Jeg overrasket at de faktisk sendte det et åpent brev, fordi vi møter dem i forhandlinger, så sier de nei, dette er vanskelig å gjøre fortjeneste på vitenskapelig publisering, men nei, dette er big business. Og for noen av dem så brukes det vitenskapens fremme, så det ikke det at de ikke så ikke nødvendigvis for profit, men dette vi gir dem faktisk en forretningsmulighet, og det det man sier, data gratis, så det dataen som verdien. Det jo samme med Google. En annen påstand, open access med APS betaling, gjør det attraktivt for å redusere kvalitet. Jeg skal komme litt tilbake til det. Altså, og her jo, det viktigheten her jo å være transparent om hva kostnadene faktisk er. Så dette tatt fra Copernicus Publications i Tyskland, som bruker da Fair Open Access Alliance Breakdown of Publication Services and Fee, som viser nøyaktig hvor alle kostnadene i dette i deres APC-modell går. Og her vil det se at det en rosa del av denne paien, som faktisk da det eieren av tidsskriftet velger å ta ut som en fortjeneste, i dette tilfellet 17%. Alle andre kostnader dokumenterbare, og det en liten profit-bit her, som surplus, det den gule biten på 6%, som dette forlaget velger å bruke inn i å videreutvikle tjenestene sine, fordi det en stiftelse. Mens hvor mange andre kommersielle forleggere gir deg denne type informasjon? Så det å ha kontroll med utgiftene, det noe en ting. En annen ting noe at det jo ikke egentlig forlagene som sikrer kvalitet. Det jo redaktørene og alle reviewere som sikrer kvalitet. Så det integriteten av disse personene som avgjørende. Ikke hvorvidt du har en abonnementsmodell eller
en APC-basert betalingsmodell. Og det mange eksempler på at forlag, altså redaktører, har valgt å gå fra et kommersielt abonnementsmodell til åpen tilgangspublisering. Glossa er liksom det klassiske eksempelet, hvor man mente at prisen for abonnement var så dyrt at dette ville ikke de som redaktører stå bak og valgte å gå over. Det er også eksempler på at editorial boards sier at nei, dette forlaget presser oss så hardt på å ta inn mange artikler for å øke fortjeneste, at dette vil ikke vi stå innenfor, så vi går til et annet forlag. Så begge ting skjer, men det er avhengig av at faktisk redaktørene bruker den makten de har, for det er redaktørene som jeg tror vi som forskere ser på. Og litt sånn historisk, men det er litt sånn en sånn surrogatverdi, surrogatmål, navnet på tidsskriftet. Men navnet på tidsskriftet har sin verdi kun gjennom editorial board og det arbeidet de gjør. Så hvis forskere, vi som forskersamfunn, tar den makten vi faktisk har, og igjen, vi må alle gjøre det, igjen, allmenningens tragedie, så vil vi faktisk kunne håndtere andre typer modeller enn en ren abonnementsmodell. Så er det selvfølgelig en bekymring, og det var jo også presset litt inne på i en digital verden. Og det var litt interessant, som stipendiat så satt jeg og var med i studentutvalget, eller ja, i styret ved Institutt for kjemi, hvor de første elektroniske tidsskrift kom. Og jeg hadde en kommentar, husker jeg. Jeg vet ikke hvorfor jeg husker den, for jeg husker ikke veldig mye fra 25 år tilbake i tid. Men det var at, ja, vi må gjerne ha det elektroniske tidsskrift, men vi må sørge for at vi alltid har videre tilgang. Og nå er jo, nå, for alle trykte tidsskrifter som vi kjøpte, så står det jo i kjelleren på bibliotekene våre. Men på en del av de avtalene vi har nå, så har vi ikke kjøpt rettighetene til digitale tidsskrift for de foregående år. Og det varierer mellom de ulike universitetene. Så det er en problemstilling. Men igjen, egenarkivering er da helt essensielt. Det andre er selvfølgelig at tidsskrift forsvinner, forlaget gir de opp, men det er ikke noe opplagt for meg at en abonnementsmodell er en større garanti. Hvis forlaget kneler økonomisk, de kommer ikke til å påta seg det ansvaret fordi det digitale kunnskapen de sitter på, hvis de ikke har penger til faktisk å operere den. Med andre ord, det dette betyr, det at tidsskrift eventuelt forsvinner, er ikke avhengig av hvilken finansieringsmodell du har, og egentlig veldig sterk driv for at vi som nasjon må sørge for at vår vitenskapelige historie ivaretas, og alle nasjoner må ta det ansvaret. Så er jeg litt sånn usikker på om hvor lenge artiklen egentlig kommer til å overleve. Til venstre her, igjen, en av mine egne artikler, nå har jeg ikke oppgitt referanse. Den kan du ikke gjøre fryktelig mye spennende med. Det er bare noen kjedelige streker. Jeg skal ikke prøve å forklare hva det er. Artiklen til høyre bruker de muligheten digitale medier gir. Så her kan du da gå inn og endre for eksempel konfidensintervall, du kan endre modell og alt sånt nå, og selv gjøre en kritisk vurdering av hva er det disse dataene som ligger bak denne artikkelen faktisk betyr. Og faktisk da gå inn og vurdere om forfatterne har gjort en korrekt analyse av disse dataene. Så du kan få mye mer levende dokumenter på godt og vondt. Og det tror også at det betyr også at jeg tror over tid så er det ikke nødvendigvis artikkelen som kommer til å være det sentrale, men det er dataene bak artikkelen. Nå ser jeg at tiden renner litt ut, men jeg skal ikke gå inn på dette, de neste slidene i veldig stor detalj, men det er viktig å huske på at åpen tilgang er en av mange aspekter av open science. Og mange av de dilemmaene vi nå sitter i er kanskje en følge av at vi prøver å gjøre bare åpen tilgang, og ikke hele systemet. Men igjen, bare åpen tilgang er komplisert nok, så kanskje må vi ta det i noen sånne bite sizes som vi... Men jeg skal gå litt inn på en del sånne aspekter som er knyttet til dette med åpen tilgang. Og jeg har vært allerede inne på dette med evaluering. Og et ofte hørt argument er jo at vi fokuserer bare på kvalitet. Så må vi være enige om hva kvalitet er. Og bare debatten om åpen tilgang viser jo at i noen miljøer så er det hvor det er publisert som er det sentrale. Andre tilfeller så leser man alle artiklene og gjør en uavhengig vurdering. Og når vi som institusjon også har signert denne San Francisco Declaration of Research Assessment, det vi mener med det er å tydeliggjøre i den enkelte utlysning hva vi faktisk kommer til å evaluere deg på. Og til høyre der er dette noe som heter da OSCAM, som European
University Association jobber med for å lage en bredere palett av, kriterier for, for å vurdere forskere. Og det ikke da at du skal vurderes på alle disse elementene for alle stillinger, men du kan velge ut for den enkelte stillingen enkelte ting og tydeliggjøre på hva det betyr. Fordi per i dag så har vi definisjonen av kvalitet av overlatt til bedømmelseskomiteen. Det den som i praksis bestemmer om det hvor det publisert, antall siteringer, H-indeks, om det hva som definerer kvalitet. Vi som institusjon har ikke noen påvirkning av den definisjonen av kvalitet. Men jeg ønsker å bruke dette til å tydeliggjøre hva vi som institusjon ønsker å få til. Og så et annet argument som da går mot denne San Francisco Declaration of Research Assessment jo at ja, da har vi ingen kontroll på, altså da blir en liten komité som skal prøve å vurdere kvalitet på kanskje veldig brede felt. Og svaret på det etter min mening åpen fagfellevurdering. Hvis vi som bedømmelseskomité kan se hva ekspertene på det enkelte området mente om denne artikkelen, så har vi den bredde i kontroll som tidsskriftene per i dag gir oss, som vi i hvert fall mener at den gir oss, samtidig som vi kan faktisk vurdere kvalitet, uavhengig av hvor du har publisert. Og jeg må si det har vært fascinerende å ha vært deltatt i en evalueringsprosess hvor det var double blind review, altså forfatterne så ikke hvem jeg så ikke hvem forfatterne var. Det var faktisk veldig interessant, og du må skrive artiklen da slik at du ikke sånn «we have for a long time worked in», som en sånn klassisk sak man gjør. Og dette at det åpen fagfellevurdering betyr ikke nødvendigvis at du skal vite hvem som en reviewer. Den kan fortsatt være anonym, men bedømmelsen skal være der, slik at du kan i hvert fall unngå sånne bedømmelser som sier «dette en hyggelig artikkel», men siterer følgende 10 artikler fra denne forskningsgruppen. Så det en del ting som ikke bra i forskningssystemet, som jeg tror vi kan få litt ut for dette her. Og så igjen må vi bruke digitalisering på en positiv måte. Jeg jobber med dataprogramutvikling. Her kan jeg se nøyaktig hvem som har bidratt til den koden vi utvikler, som kanskje blir 10 helt identiske like forfattere, hvor noen hvor det første forfatter og siste forfatter av en eller merkelig grunn får en særlig status. Her kan jeg faktisk se hvem som gjør arbeidet. Samme med hvis du har elektroniske labjournaler, du kan gå inn og se hva som faktisk skjer, og hvem som gjorde arbeidet. Du får en mye bedre mulighet til å kreditere den som krediteres bør. Jeg har bevisst ikke snakket om Plan S. Fordi, som sagt, jeg tror vi skal diskutere åpen tilgang uavhengig av veien frem til åpen tilgang. Og jeg skal heller ikke være å forsvare nødvendigvis Plan S. Jeg mener det er veldig viktig av en grunn, definitivt. Den har skapt oppmerksomhet om åpen tilgang. Altså, aldri har kommentarfeltet gått så, blitt så aktivt i bruk som i 2018 når Plan S kom. Og det er positivt. Det andre som er veldig positivt, det er tross alt en plan. Mange snakker om at ja, vi ønsker åpen tilgang, men ikke Plan S. Men jeg har til gode å se en alternativ plan. Så jeg tror vi har enda større utfordringer foran oss. Åpen tilgang er en del av åpen forskning. Data kommer til å bli mye mer viktig. Andre måter, og artiklen kommer kanskje ikke å være så sentral i fremtiden i enkelte fagfelt, det varierer fra fagfelt til fagfelt for eksempel. Og for eksempel prosjekter som Digital Humanities er jo et eksempel på de mulighetene som det å gjøre tekstbaserte søk i artikler eller i datakilder faktisk gir. Så jeg tror vi har en vei å gå. Dette en sånn liten sånn open lecture til open bar, open mic, og så ser de som sitter her i salen klikker på den siste, men altså opening up, altså sometimes I read subscription journals. Så vi er på vei i riktig retning, mener jeg, men det mange utfordringer, og det ser jeg frem mot den diskusjonen vi skal ha her i løpet av dagen. Så takk for oppmerksomheten. Ok, ja, tusen takk. Som sagt, vi tar spørsmål etterpå, så samle tanker, og vi tar det på debatt og diskusjon etterpå. Men tusen takk skal du ha, Kenneth. Mange aspekter med open access her. Helt enig, dette bare en del av en stor open science-spørsmål. Men neste
Foredragsholder fra Birke senteret, Universitetet i Bergen, Eystein Jansen. Eystein Jansen professor ved universitetet og medlem også av the Scientific Council i European Research Council. Og det det han skal snakke om nå i dag, Plan S og European Research Council, ERC. Ok, da går vi videre. Flott, og takk for denne anledningen til å snakke på vegne av ERC Scientific Council. Og det har jo vært en del diskusjon om det som Kenneth var innom nylig, og da får jeg også anledning til å rette opp noe av det han sa som ikke er helt korrekt, men det kommer til. Bare helt kort om ERC. De fleste av dere kjenner sikkert ERC som Europas mekanisme for å finansiere bottom-up-forskning, forskning som finansieringsdrevet og som ikke har noen ytre rammer utover forskernes fantasi. Men bare litt om rammeverket, for det har litt en viss betydning for det som jeg kommer etterpå. Det EU-kommisjonen som betaler for ERC gjennom rammeprogrammene, og i Horizon Europe, som planen skal starte neste år, så utgjør ERC en del av pilar 1, den ene pilaren i rammeprogrammet. For å styre ERC så ble det vedtatt at det ble opprettet at ERC skal ha en uavhengighet i forhold til kommisjonen og i forhold til det politiske. Og derfor så styres ERC grunnleggende sett av ERC Scientific Council, som dere ser på bildet her til høyre. 21 forskere som er oppnevnt av en uavhengig, eller som er foreslått av en uavhengig identifikasjonskomitee. Så det er ikke en selvrekruttering, og det er heller ikke kommisjonen som alene vedtar hvem som skal sitte i Scientific Committee. Tilsvarende presidenten er det også en uavhengig komité som søker etter en president. Som dere kjenner til, så har vi nå en interimspresident som vil bli erstattet når jakten på den nye er over. Altså, jobben vår det er å lage den vitenskapelige strategien, arbeidsprogrammene, fordeling av midler mellom forskjellige virkemidler. En veldig viktig side ved arbeidet er å se på evalueringene, oppnevne eksperter til panelene. Det er ca. 25 paneler i sving for hvert av virkemidlene. Og kvalitetskontroll av operasjonen. Og ha tett dialog med ERC Executive Agency, som er den utførende administrative armen, som jeg må si er en fantastisk dyktig organisasjon som det er all grunn til å beundre. Og så har vi disse virkemidlene, starting grants, consolidated grants, advanced grants, synergy grants, og de litt mindre proof of concept grants, som er på å ta noen av ideene fra prosjektene over mot innovasjonssiden. Årlig budsjettet på ca. 2 milliarder euro. Så litt om ERC Scientific Council Open Access. ERC deltok i stiftelsen av Plan S og støtter formålet. Og det har heller ikke endret seg med det vedtaket som vi gjorde i år. Men det EU-kommisjonen som representerer EU i det som heter Coalition S. Og her har ERC vært observatør, fordi at pengestrømmen og det legale ligger i EU-kommisjonen. Og Coalition S består da av forskningsfinansierende institusjoner som er tilsluttet seg Plan S. ERC har selvstendighet innenfor Horizon 2020 og vil også få dette i Horizon Europe.
i forhold til strategi, budsjett, planer, opplegg for evaluering og tildeling. Og derfor er kontraktene for ERC-prosjekter også annerledes enn for vanlige Horizon Europe eller vanlige rammeprogramprosjekter. Men det er noen føringer fra EU-kommisjonen i forhold til utforming, siden det er EU-midler som skal distribueres. Så det er en harmonisering mellom de vanlige kontraktene og de kontraktene ERC-prosjekter lever under. Den modellkontrakten som skal gjelde for Horizon Europe er ikke endelig utformet. Omtrent alt er klart, men det er noen punkter som ikke endelig avklart. Men det ventes at det skal avklares i høst på en eller annen måte før Horizon Europe ventes å starte i 2021. Og open access-elementene i kontrakten er fremdeles under diskusjon. Og det er derfor uklart om ERCs regler i Horizon Europe vil skille seg fra resten av Horizon Europe. Og dette er et felt i kontraktene der jeg personlig tror at kommisjonen kan overprøve Scientific Council og si at sånn skal det være. Og at ERC kan ikke ha noen andre open access-regler enn resten av Horizon Europe. Men det gjenstår å se hvordan den diskusjonen vil sluttføres. Status nå er at ERC Scientific Council har enstemmig vedtatt å trekke seg fra støtten til Coalition S sin implementering fra 1.1. Men det betyr ikke, og da må jeg korrigere det som Kenneth sa, at vi har ikke vedtatt å trekke støtten til Plan S og målene i Plan S, og for så vidt heller ikke virkemidlene. Uenigheten går mer på hastigheten i implementeringen, hvor fort dette skal skje, og hvor absolutt det skal skje. Scientific Council i ERC ønsker en mer gradvis overgang. Og statementet om dette vedtaket er publisert. Men grunnen til at vi kom med dette nå var at vi arbeider i en diskusjon med kommisjonen om modellkontrakter for ERC-prosjektet i Horizon Europe, og det var nødvendig å komme inn med en beslutning som viser at det er forskjellig syn på dette. EU-kommisjonen for øvrig gir fortsatt sterk støtte til koalisjoner som er uttalt av de som leder forskningsdelen i EU-kommisjonen. Så jobber vi med en mer utfyllende orientering om hvorfor vi gjorde dette, hva som er våre alternativer. Vi skal komme litt inn på det etterpå. Men akkurat i øyeblikket så er vi først og fremst opptatt av å bruke kreftene på å påvirke budsjettet for Horizon Europe og også for ERC de neste 7 årene. Så vi ønsker ikke å bruke noe særlig tid i offentligheten rundt dette akkurat nå disse månedene, der budsjettet for de neste 7 årene skal fastlegges. Og der Horizon Europe og ikke minst ERC sine budsjetter er truet med en relativt vesentlig nedgang. Så det er grunnen til at det er ganske taust fra Scientific Council etter at den statement kom ut. Men det måtte komme fordi at vi måtte avklare posisjonen i forhold til jobbingen med Horizon Europe-kontrakter. Så litt om de vurderingene som ligger bak denne beslutningen, altså å disassosiere oss fra Coalition S sine umiddelbare planer. For ERC er Scientific Excellence og likhet for søkende bærende kriterier. Og med likhet for søkende så gjelder det likhet for søkere fra forskjellige disipliner, men også likhet for søkere fra forskjellige land med forskjellig økonomisk bæreevne i sitt forskningssystem. Så er det å sikre kvalitetskontroll av vitenskapelig publisering. Og så har vi også en begrunnelse som går på noe som Kenneth var en god del inn på.
de etablerte prinsippene for evaluering av søkere og for karrieren til yngre forskere, der vi ser at det kan være en fare for at ved en for, sterk for kraftig implementering kan skade yngre forskere sin karriere ved at de blir handicapped i forhold til andre, ved at man ikke får dekket kostnader til publisering i de tidsskriftene der man blir først og fremst evaluert på kvalitet i noen fag. Og det der varierer veldig mellom fag, og derfor er vi nervøse for at en for hurtig implementering kan skade forskerkarrieren til yngre forskere før selve prinsippene for evaluering av forskere er litt mer, kommet litt lengre i forhold til, til i dag der. Uansett hva man sier skal være de bærende kriteriene, altså DORA-kriteriene, så er det ikke en hemmelighet at publiseringskanalen veier stort hos mange evaluatorer, og på tvers av 25 ganger 3 paneler, altså 75 paneler, så vil ikke vi være trygge på at vi kan gi folk en fair evaluering før man har fått litt mer erfaring med det nye systemet. Så er det å sikre aktiviteten i forskersamfunn i alle disipliner, særlig der publisering i egne journaler er viktig for fagfeltet, og sånne fagfelt finnes, kanskje først og fremst i humaniora, men også i en del av de andre fagfeltene. Publiseringskostnadene blir kanskje ikke lavere hvis kvalitetskontrollen skal opprettholdes. Og i en del land i hvert fall, så kan forfatterne i mange tilfeller ikke bære alle de aktuelle kostnadene hvis man skal publisere open access uten å få det dekket av prosjektene sine. Så dette dreier seg om hvilke kostnader man kan tilskrive prosjektet sitt. Og til nå har open access-kostnader vært såkalt eligible costs, men forslaget fra Coalition S er at det skal være forbudt etter 1.1. neste år. Og så er det spørsmål knyttet til samarbeid mellom forskere som er bundet av strenge open access-regler, og andre, for eksempel i land som ikke er kommet så langt i implementeringen av open access som Europa er i ferd med, at det kan bli vanskeligere og når man da skal sampublisere. Og no, i noen land så teller publiseringskanal ganske mye i karrieren, og kanskje i andre land ikke så mye. Og derfor så mener vi at full implementering fra 1.1.2020 er en stor innebygd risiko. Men vi ser jo også at det presset som er kommet gjennom Plan S har virket, og at det skjer en betydelig omstrukturering av publiseringsvirksomheten som følge av det presset. Så vi er absolutt for at det skal fortsatt være et press for å drive fram målene i Plan S. Vi gjorde en analyse av journalkvalitet og kapasitet som illustrerer noen av problemene. Der brukte vi det som kalles CIMAGO Journal Rank, som dekker store deler av life science-feltet. Men vi tror at lignende tall vil også gjelde for samfunnsvitenskap i humaniora og for physical sciences engineering. Og i denne journalkvalitetsanalysen så er både siteringer og omdømme vektlagt. I denne analysen så ser vi at 10%, de topp 10% journalene dekker de journalene som ERC-forskere normalt publiserer i. Altså de som har både høye siteringer og godt omdømme. Bare i underkant av 20% av disse er open access nå. Hvis vi brått skal utelukke 80% av journalene som ESE-forskere publiserer i, så tror vi at det kan ha en negativ betydning for synlige konkurranse- og karrieremuligheter. Men også at de beste open access-journalene innenfor dette feltet har ikke kapasitet til å ta over artikler fra ikke open access-journalene. De vil da måtte håndtere 6 ganger flere enn det de nå prosesserer. Og dette tror vi kan true kvaliteten i publiseringssystemet. Så
Så her en del sider ved kvalitetskontrollen som man må være klar over og forholde seg til. Så til slutt, tiltak som vi ønsker. Det er en trinnvis implementering over noen få år, der man tar hensyn til behoven til og også diversiteten mellom disiplinene. I denne overgangsfasen på noen få år, så bør Open Access-kostnader eller APC-kostnader være lovlige og kunne betales av prosjektet. Så er det et stort problem at det mangler et paneuropeisk arkivsystem for å sikre såkalte trusted repositories. Og vi er helt for at det skjer en endring sånn at copyrighten, i hvert fall til author-approved manuscripts, altså de som ligger rett før selve layouten lages i tidsskriftet, at de arkiveres i såkalt trusted repositories, fordi at i mange felt så finnes det ingen steder å gå til med denne typen altså for author-approved manuscripts eller AAM-manuskripter. I noen av naturvitenskapene så er det veldig gode systemer, men selv disse har ikke en veldig trygg finansiering, så vi ønsker at det skal jobbes for å utvikle et paneuropeisk arkivsystem, sånn at man alltid kan finne tak i artiklene uavhengig av hva som skjer med tidsskriftet. Så ønsker vi også at det jobbes for å etablere europeiske transformative avtaler, overgangsavtaler, særlig for å sikre land og fagfelt og forskere og institusjoner med lav økonomisk kapasitet. Og det dreier seg om likhetsprinsippet og viktigheten av å øke ESCs utbredelse i svakere forskningsnasjoner. Vi tror også at disse må inkludere journaler drevet av learned societies, altså andre vitenskapsforeninger eller lignende. Men også disse koster penger. Og i institusjoner og land med lite penger, så er det et problem med å få transformative avtaler. Og de er relativt kostbare, sånn som vi har sett i Norge. Så vi er også villige til å godta opp til ett års embargo i en kortere overgangsperiode, altså den tiden det tar før man kan gjøre ting open access. Så mange tidsskrifter de vil ha ett års embargo, så kan det gjøres open access. I plan S, sånn som det skal implementeres, så vil det være forbudt for folk som har prosjekter fra Coalition S-medlemmer. Vi er helt for å sikre copyright til sånne author-approved manuscripts, og det, så det er ingen uenighet i den delen av plan S som gjelder rights retention strategy, at copyrighten, eller i hvert fall eiendomsretten til ens egen forskning skal beholdes. Vi tror det tar tid å modifisere evalueringskriterier basert på publisering, sånn som jeg nevnte tidligere. Og vi trenger noe tid til å evaluere situasjonen mens Open Access implementeres sterkere og sterkere. Og derfor så tror vi at det er bedre å gjøre dette noe trinnvis, og ikke gjøre det så brutalt, fordi at man risikerer å skade evalueringssystemet og viktige deler av evalueringen av forskning og av forskere. Så det er egentlig det vi står for, og da tror jeg nådd slutten av min presentasjon. Ja. Ok, tusen takk for en fin innlegg. Og jeg synes det er interessant at begge de to første foredrag har også peket på den kobling med open access og evalueringskriterier. Og
driving forces for open access et viktig poeng. Og også det siste som har sagt at dette viktig, at vi må tenke betydning for forskjellige fagfelt. Og det derfor har jeg gleden til å introdusere Navre Fulsås, også fra Norges arktisk universitet, men fra en helt annen fagfelt enn vår første foredragsholder. Navre er professor i historie ved Universitetet i Trondheim. Han er også et medlem av det Norske Vitenskapsakademis for forskningsetisk utvalg. Så i dag skal Navre snakke med, til oss om open access og publiseringskulturen innen humaniora. Takk skal du ha. Takk for introduksjonen. Når det gjelder humaniora, det sikkert ikke alene om det, men så, det jo, så tror jeg at alt i alt at det veldig mye usikkerhet, og det gjelder i alle fall for min del. Og det også det en komplisert debatt for at det så mange ting som har filtret inn i hverandre, og som virker samtidig, og det ikke alltid like lett å holde styr på hva som direkte har med open access-spørsmål å gjøre, og hva som ikke er det. Altså dette her en del av hele digitaliseringsprosessen, og som preger forskning og undervisning på nesten alle måter. Andre forhold har med omleggingen til Kristin, poengordninger og finansieringssystemet, som selvsagt ikke har direkte med open access, men der open access-politikken delvis forsterker ting som ligger i det systemet, delvis kanskje også står i strid med elementer av det publiseringsregimet som nå er. I Norge så har debatten om open access kommet i stor grad til å handle om forskningsrådet og om Plan S, men som Kenneth Rydahl alt var inne på, det kan ikke reduseres til det, det er et mye mer omfattende tema. Jeg skal prøve å ikke blande sammen, men jeg kan ikke garantere at jeg ikke kommer skade for å gjøre det. Og i alle fall, som også Kenneth var inne på, så er dette en del av en veldig grunnleggende og stor omlegging av måten å drive vitenskap på, og den vi ikke vet helt hva den står, og hva slags retning det går i. Men jeg vil fremheve fem forhold ved humanistisk publiseringskultur, som vil si preger debatten eller usikkerheten på våre fagområder. For det første, open access-politikken har ikke sitt opphav i humaniora. Og den synes selv ikke å skape en så polarisert debatt i humaniora som en ofte ser ellers. I den generelle debatten så er det gjerne to store, i hvert fall blir det veldig lett, to store fortellinger som står mot hverandre. I den ene handler det om at offentlig finansiert forskning, offentlig finansiert arbeid, må resultere i et offentlig gode. Og ikke noe som en liten gruppe kommersielle forlag kan tjene store penger på. Så her er det en repetisjon av den gamle fortellingen om folket mot monopolkapitalen. Men til forskjell fra 70-årene så står staten denne gangen på folkets side. Men konsentrasjon av økonomisk kapital bygger jo på konsentrasjon av vitenskapelig kapital. Det vil si at det i mange og sterkt internasjonaliserte vitenskapsfelt er allmenn semje om hva som er topptidsskrifter. Ekspansjonen i forskningssystemet har bare gjort disse enda mer prestisjefulle. Og ser en det fra den siden, så handler det om akademisk frihet, forskernes rett til å publisere i det beste tidsskrift mot politisk byråkratisk diktat. Så krav om open access kan her bli oppfattet som et angrep på en av de mest sentrale institusjonene for kvalitetssikring. Og det er jo ikke lett å finne et kompromiss mellom så tilspissende og motstridende versjoner av hva spørsmålet handler om. I våre fag så er debatten knapt vært så polarisert. De mest militante forkjemperne for open access som jeg har opplevd, Universitetet i Tromsø har hatt biblioteket der, har i mange år hatt konferanser, såkalt Munin-konferanser, og det absolutt mest imponerende ved seg, forkjemperne for åpen vitenskap, det er unge naturvitere. Innen humsamfeltet så synes det største motforestillingene å ha kommet fra statsvitere og økonomer, som er mellom de mest internasjonaliserte fagfelt innenfor, ikke bare deg, det finnes mange andre, filosofi, linguistikk og så videre, men statsvitenskap og økonomi opplagt blant de mest internasjonaliserte fagfelt på vår side. Mange humsamfag er mindre internasjonaliserte, og enkelte, så typisk midtfag, historie, eller JUS, er tradisjonelt sett sterkt nasjonale fag. Og det gjør også at det er mindre tydelige publiseringshierarki.
I Norge er det kommersielle forlagshus som gir ut de fleste sentrale tidsskrifter, og det er visst nok forskjellig fra i grannelandet. Men de forlagene det handler om, det er slikt som Universitetsforlaget, Novus og Cappelen Damm, og det er tross alt noe annet enn Wiley, Springer og Elsevier. De fleste norske tidsskrifter er eget av vitenskapelige selskap, vitenskapelige foreninger, som forhandler regelmessig med forlaget om økonomiske rammer, men på et nivå av overhead-utgifter som ikke kan sammenlignes med det som gjelder for de store internasjonale aktørene, og også utgifter som i de fleste tilfeller er helt ugjennomsiktige. For det andre, trass i at HUMSAM-faget ikke er utgangspunktet for open access-politikken, så er det likevel blitt på visse måter en pioner på området. For humaniora og samfunnsfag er det innført en særordning, et konsortium, for frikjøp av abonnement på sentrale HUMSAM-tidsskrift. Dette er støtte til norskspråklige tidsskrift, som blir reknet som det mest sentrale på sine felt. Ordningen er bygd på den såkalte diamantmodellen. Det vil si at det ikke skal koste noe verken å lese eller publisere. Jeg følger den prosessen som redaktør av historisk tidsskrift, og for oss var det helt avgjørende at det ikke ble en ordning, som ikke innebar forfatterbetaling. Men også at bidragsyterne til ordningen var villige til å finansiere ordning som omfattet forfattere uten institusjonstilknytning, eller uten norsk institusjonstilknytning. Altså, vi går jo ofte til andre skandinaviske historikere og ber om innspill. Det var vanskelig å gjøre det hvis vi samtidig skulle forlange at jeg betalte for det. Denne overgangen til det nye systemet det skjedde fra 2018, og den ser ikke ut til å ha påvirket manustilgangen vesentlig. Redaksjons- og forlagsarbeid er stort sett det samme som før, med unntak av trykking, selvsagt. Og altså intervjuere så har det ikke ført til layout-endringer. Intervjuere så ser det gamle tidsskrifter ut som rene digitale versjoner av papirtidsskrift. Så forlagsarbeidet er stort sett det samme med unntak av det siste leddet. Forlaget fører statistikk over besøkstall, og målt etter det så synes overgangen å være en stor suksess. Tidsskrift som er omfattet av denne ordningen har hatt markert flere besøk etter overgangen. På samme tid har det også kommet reaksjoner på at åpne tidsskrift kanskje kan bli mindre synlige. I evalueringsrapporten om ordningen så blir et forlag sitert på at citat, «nedsiden kan være at sentrale forskere som tidligere brukte ledig tid på å holde seg orientert om innholdet fordi utgaven kom i postkassen og ligger synlig på pulten, i mindre grad er orientert om tidsskriftets innhold og utvikling». Og det er kanskje noe som flere av oss kan kjenne oss satt i. Den store striden om open access-politikken har stort sett vært en debatt om konsekvensene av open access etter gullmodellen, så vidt jeg kan se. Og som den planen S legger opp til, det vil si en modell som innebærer forfatterbetaling, altså i praksis institusjonsbetaling. Det er veldig stor grad det debatten har dreit seg om. Det er klart at gullmodellen kan ha mange negative konsekvenser på kort sikt. Så den store utfordringen her, det er jo å få til noe som ligner en diamantmodell på internasjonalt nivå. Det er selvsagt en helt annen skål enn å få det til på nasjonalt nivå, slik som en har lykkes til, og som innebar nok så kompliserte og langvarige forhandlinger i seg selv. Det store spørsmålet for oss, det er jo hva som skjer med det norske konsortiet etter at den første prøveperioden går ut, og det er vel nå i år. En utgang kan være at de vitenskapelige institusjonene som deltar i konsortiet rett og slett kjøper opp denne porteføljen av tidsskrift og etablerer et akademisk forlag, i praksis ved at konsortiet blir videreført som forvalter av ca. 9 millioner kroner årlig til tidsskriftsutgivning etter diamantmodellen og under, det kan være Universitets- og Høgskolerådet, Vitenskapsakademiet kanskje, eller en annen institusjon. For det tredje, innen en del HUMSAM-fag så er det et svært, skal vi se, det er kanskje en maskin som jeg kan lyfte bordet. Innen en del HUMSAM-fag så er det ikke et svært klart skilje mellom fagrettet og allmennrettet publisering. Mange skriver et språk som er allment tilgjengelig, og arbeid rettet mot et bredere publikum kan samtidig være forskningsarbeid. I historier så kan man tenke på slik som by- og bygdehistorier, eller institusjons- og bedriftshistorier. Ser man på tidsskrift, så har det eksistert en flora av allmennkulturelle tidsskrift, og
alt fra lokalhistoriske årbøker til vekeaviser er både kanaler for formidling av forskning og arena for fagdebatter. Dette er abonnements- og betalingskanaler som når utover fagfellesskapet. Spørsmålet er hva som skjer med den publiseringsfloraen, dersom det blir et krav at all offentlig finansiert forskning skal publiseres åpen, altså ikke i betalingskanaler. Svaret på det blir utrolig at forskningsråd og andre finansiører kommer til å lage et skille mellom fagintern formidling som skal være open access og annen formidling som kan være, som ikke trenger å være det. Men det vil jo samtidig bare være med på å sementere det skilje som Kristin-systemet alt har innført, og som bryter med det i alle fall jeg oppfatter som en verdi ved mange humaniorafag, nemlig at vi ikke, i alle fall ikke alltid, har måttet tenke på dette som to ulike publikum, og måttet velge mellom ulike publiseringskanaler. Det er en ny ting som har blitt tvungen til etter at det nye finansieringssystemet ble innført. Videre så finnes det jo en rekke uavhengige forfattere som skriver det man kaller vitenskapelig sakprosa. Og pensjonister innenfor humaniora og samfunnsfag slutter sjelden å være produktive. Kopieringsvederlag betalt av de store utdanningsinstitusjonene har vært en viktig finansieringskilde for ulønnet forskere uten annum. Og det har også vært en viktig stipendkilde for universitetstilsette. Med open access-lisenser så fell slike vederlag bort, og Norsk Faglitterær Forfatter- og Omsetjerforening har mistet en vesentlig del av sitt økonomiske fundament. Så det er også en del av den humanistiske publiseringsøkologien som er utsett om det ikke kommer opp andre finansieringskjelder. Mitt fjerde punkt gjelder den epistemologiske retorikken, for å si det fint, som preger debatten om åpen vitenskap, altså hva slags omgrep om hva vitenskap handler om, som blir aktivisert. Og det jeg ser, det er en konstant tale om resultat, informasjon, data og datagrunnlag. I naturvitenskap er det kanskje nok, eller det er kan snakke om å lese hverandres resultat i humaniora, eller i teologi, eller jus, må en lese hverandres tekster. Vi taler om kjelder, kjeldekritikk, tolkinger og argumentasjon, men jeg har knapt sett spor av et slikt hermeneutisk, filologisk vokabular i debatten om åpen vitenskap. Og jeg lurer på hvorfor det er slik, og hva slags konsekvenser det har at det helt mangler. Hva gjør det for eksempel med studentene når de oppfatter pensum som kilde til informasjon, eller info, da, som det gjerne sier? Så her spørs det om hva forlagets besøk eller nedlastninger forteller om, i alle fall forteller ikke umiddelbart om lesing. Det er nesten litt urovekkende å se hvor merkbare og raske utslag open access-politikken gir i undervisningen, når den skal sitte sammen og revidere pensumlister. Det går ut fra at det er en del som stadig gjør det, jeg gjør det i alle fall. Trykte kompendium og alt som følger med det er på veldig fort rask tur helt ut, fordi det blir lagt opp til, og det er så uendelig mye lettere for oss lærere å lage pensumlister som består bare av lenker til universitetsbibliotekets elektroniske ressurser. Og det aller letteste er når ordet kan opplyse at en tekst er open access. En slik titel vil nesten automatisk utkonkurrere noe der rettene må avklares, altså det bolksystemet som en del kanskje blir konfrontert med, eller der de må lage papirkopier. Og det er jo fantastisk på visse måter at så mange tekster etter hvert blir så enkelt tilgjengelige. Men det er samtidig nesten litt trøst i å høre at studentene helst vil lese papir. Og jeg lurer også på hva overgangen til rent digitalt pensum betyr for studentenes vilje og evne til å lese, og ikke minst der er evne til å lese kompliserte og arbeidskrevende tekster. Jeg synes det blir vanskeligere og vanskeligere å vite hva slags nivå en skal stille krav til studentene om å lese avansert teoretisk litteratur. Jeg tror mange av våre studenter som går i en mastergrad knapt har vært i kontakt med det. Lesekulturen i våre fag ser også ut til å gjøre at bedømmingsarbeid arter seg annerledes enn i naturvitenskap og medisin, Kenneth er alt inne på det. En del norske universitet og forskningsråder har altså sluttet seg til DORA-erklæringen, San Francisco Declaration on Research Assessment. Og den kom altså mellom annet til for å hindre at unge forskere som publiserer åpent skal bli utkonkurrerte i konkurransen fordi de ikke har publisert i de gamle prestigetunge kanalene.
Erklæringen framhever «The need to assess research on its own merits, rather than on the basis of the journal in which the research is published». Mellom tilrådingene «Do not use journal-based metrics, such as journal impact factor, as a surrogate measure of the quality of individual research articles to assess an individual scientist's contribution or in hiring, promotion or funding decisions». Og da jeg leste det, så forstod jeg plutselig at bedømmingsarbeid i noen fag kan åpenbart arte seg på en slik måte at det å sjekke publiseringskanalene, deres prestisje er en helt vesentlig del av bedømmingsprosessen. Ja, altså i humaniora lest med innsendt arbeid, det er det bedømmingsarbeidet går ut på. Så ja, her kan det kanskje være en modell. En annen ting er at årerklæringen vel ikke er helt i harmoni med todeling av publiseringskanaler i kristningssystemet. Det innebærer ikke at kristningssystemet avskaffes. Tvert om vil det vel nå med Open Access få enda større arbeid eller betydning, men først og fremst om å sile seriøse fra useriøse publiseringskanaler. Til slutt, og for det femte, Open Access-politikken og diskusjonene kring den heter nå i all hovedsak handler om tidsskrift. Men alle fag er ikke artikkelfag. Historie kommer typisk i bokformat. En ting er å skrive artikler, noe annet er å skrive historie. Innføring av et felles poengsystem for all forskning er alt for med å devaluere bøker og gjøre artikler til den felles gullstandarden. Og et spørsmål er om Open Access-politikken er enda et steg mot å svekke boka som publiseringsform. I enkelte dokumenter jeg leser om Open Access, så kan jeg få inntrykk av at prestisjen til bøker, monografier og papir er beklagelige kulturelle hinder på vegen mot åpne og heldigitale publiseringsformer. Det blir helsa velkommen at bibliotek ikke lenger ser seg selv som fysiske samlinger, men som administratorer og nettressurser. Open Access er i ferd med å finne former også innenfor bokpublisering, og erfaringene, så vidt jeg skjønner, er litt blandet. Det finnes gode skandinaviske eksempel på forlag som gir ut monografier og antologier Open Access mot forfatterbetaling, APC-avgift, samtidig som det er selv opptrykk av det samme titlene i høy kvalitet og til relativt låg pris. I Norge er Cappelen Damm et eksempel på det. Her har institusjonene gått inn og opprettet egne fond for å støtte publisering Open Access. Og med denne betalingen så er bokas digitale versjon gratis for alle interesserte. Internasjonale erfaringer skal også tyde på at Open Access-bøker får svært god spreying på nettet, uten at salet av trykte versjoner synes å være noe lågere enn for bøker som ikke er publiserte Open Access. På den andre siden så har jeg også hørt om store kommersielle forlag for vitenskapelig litteratur som tek nok så stiv forfatterbetaling. Deretter publiserer de en paperback-utgave til ca. 500 kroner, og så gjør de ingenting for å annonsere. Så her igjen blir det et spørsmål om å oppnå ordninger eller presse kommersielle aktører til å få gjennomsiktige kostnadsoverslag og akseptabel prising av trykte utgaver. Så jeg kan ikke si at det noe prinsipielt her, men igjen det et mer et maktspørsmål i forhandlingene mellom forfattersiden og utgiversiden. Humaniora vil jeg fremdeles tenke på som nesten utenkelig ut av bøker. Og innbundet papir er på visse måter en helt uslåelig materialitet for å lese, men ikke minst å bruke bøker. Jeg håper ikke, og kan heller ikke tro, at papirboka blir et utilsiktet sivilt tap ved at vi blir del av en krig vi ikke var med å starte. Men det avgjørende er vel da at Open Access-politikken blir utformet under omsyn til at vitenskap har mange svært ulike praksiser, og med respekt for at det finnes svært forskjellige publiseringskulturer og publiseringstradisjoner. Takk. Går vi videre med programmet, og neste foredragsholder er Ingeberg Ørstavik, professor ved Institutt for privatrett ved Universitetet i Oslo. Professor Ørstavik er ekspert på intellectual property law, competition law. Hun har publisert boken, jeg skal være glad for boken, Innovasjonsspiralen. Det ser veldig spennende ut. Men i dag skal Inge snakke om opphavsrettelige utfordringer
knyttet til open access. Vær så god. Tusen takk. Ja, takk for at jeg får komme. Takk for introduksjon. Jeg veldig glad for at dere har fått en pause. Jeg har fått litt mat og drikke, så alle tåler litt tørr og kjedelig juss. Mitt fokus i dag altså hvilke spørsmål opphavsretten reiser når man skal realisere målet om open access. Jeg skal prøve å få tid til å si noe om forskningsdata også, som et element i det. Men først, hovedspørsmålet mitt jo om det en motsetning mellom opphavsrett og open access-publisering. Vi snakker om vitenskapelige artikler, og når de publiseres open access, så oppfatter jeg at det to viktige elementer som vi egentlig, eller det har vært snakket ganske lite om i dag. Det har vært snakket mye om tilgang, men jeg oppfatter at det bare ett av elementene. Gratis tilgang på nett, men at det også snakk om fri bruk eller fri tilgang. Altså at det skal være få eller ingen begrensninger på bruken. Jeg har samlet noen sitater fra Peter Suber, som fokuserer i sine formuleringer fokuserer på dette med opphavsrett, og sier at open access tilgjengelig uten begrensninger på bruken som følge av opphavsrett eller lisensbegrensninger. Og dette oppfatter jeg den største forskjellen, fra et opphavsrettslig perspektiv i hvert fall, på open access-publisering og tradisjonell publisering. Dette med adgang til å bruke teksten. Så jeg har tatt også et sitat fra Peter Suber om hva man tenker seg med bruk, hva det kan være. Dette jo ikke autoritative sitater eller formuleringer, men for å vise hva man tenker på når man snakker om bruk av artiklene. Permitting any users to read, download, copy, distribute, print, search or link to the full texts, crawl them for indexing, pass them as data to software or use them for any other lawful purpose. Lawful jo en begrensning i det engelske språk, men det altså mange forskjellige ting man kan tenke seg, derunder kommersialisere og endre. Og dette ting som krever samtykke fra den som har opphavsretten. Og det leder meg frem til på en måte starten på mitt innlegg, nemlig at opphavsrett jo ikke, open access ikke en tanke om at man skal avskaffe eller bli kvitt opphavsretten. Det basert på samtykke fra rettighetshaver. Så dette samtykket står jo helt sentralt og grunnlaget for hele at det mulig på en måte med open access. Jeg har tenkt å si litt om hva opphavsrett egentlig og hvilken bruk som egentlig krever samtykke fra opphaveren. Så skal jeg si litt om forholdet mellom forsker og institusjon, og veldig kort si noe om forholdet til forlagene. Det jo ikke helt uproblematisk. Og så skal jeg på en måte fra spørsmålet om hva kan institusjonen egentlig kreve av forskerne, da kommer jeg også til å si noe om disse forskjellige lisensene, hva det egentlig betyr. Og til slutt altså forskningsdata. Dette med forskere og opphavsrett har vært utredet i mange runder over lang tid. De henvisningene her for å være dybdelesning for de som interessert. Det som viktig to ting. Etter 2009 så har jo Open Access kommet som et politisk initiativ og en vilje og en radikal holdningsendring, vil jeg si. Men reglene om opphavsrett, de relevante reglene for oss, de har ikke forandret seg vesentlig fra 2009 til nå, selv om vi fikk ny lov i 2018. Og det alltid selvfølgelig lett å fremheve viktigheten av sitt eget fag. Det jo litt farlig selvfølgelig, men det sånn at så lenge vi publiserer eller tilgjengeliggjør og offentliggjør vitenskap i form av skrevne artikler, så dette et viktig spørsmål. Dette et sitat fra Sejersted-utvalget, som utredet spørsmål om opphavsrett for i 2009. Og de sier at opphavsrettsbeskyttede arbeidsresultater utgjør universitetets fremste bidrag til oppbygging av den internasjonale kunnskapskapital og kunnskapsallmenning, og utgjør grunnlaget for våre enkeltforskeres, forskergruppers og universitetets renommé innen forskningsverdenen. Og når jeg leser dette, så ser jeg at
opphavsrettsbeskyttede resultater er viktige, at det har stor betydning for universitetenes rolle, og at det har et bevisst forhold til opphavsretten. Jeg skal si litt om hva opphavsrett egentlig er. Det er en lovbestemt enerett som verner det vi kaller åndsverk. Og det er et vern for en artikkel som et immaterielt gode. Da tenker vi ikke på manuskriptet i sin fysiske form, på papir eller digitalt. Men vi tenker på artikkelen på en måte, i sin immaterielle form, hvor det fysiske manuskriptet bare er ett eksemplar. Så kan man jo lage mange eksemplarer, men det finnes bare én immateriell artikkel. Og så er det sånn at man ikke på samme måte som for fysiske goder kan utelukke andre fra å lage fler eller gjøre tilgjengelig den artikkelen i sin immaterielle form. Og derfor har man skapt en lovbestemt enerett som gjør det mulig å forby andre å utnytte verket. Formålet med opphavsretten er jo å skape et insentiv til åndsproduksjon, fordi man kan kommersielt utnytte eneretten når man får en enerett. For at noe skal være et åndsverk, så må verket være uttrykk for en original og individuell skapende innsats. For faglitterære tekster, altså vitenskapelige artikler, som er litterære verk, så skal det lite til før det kravet er oppfylt. Så de aller fleste faglitterære artikler vil fylle kravet å være et åndsverk. Opphavsretten oppstår umiddelbart, den trenger ingen registrering, men den oppstår bare hos fysiske personer, fordi det bare er en fysisk person som kan gjøre den åndelige innsatsen med å komme opp med teksten. Og det er en sterk rettighet som varer i 70 år etter utløpet av opphaverens dødsår. Opphavsretten er en enerett til å utnytte verket. Og verket er artikkelen, altså formen, ikke innholdet. Opphavsretten verner ikke forskningsresultater i seg selv. Den verner ikke ideer, så man kan ha en veldig god og kreativ forskningsidé som man har forsket på, oppnådd viktige og sentrale resultater, og så publiserer man en artikkel som presenterer resultatene. Da verner opphavsretten presentasjonen i artikkelen, men ikke ideen eller resultatene i seg selv. Og det betyr at det er altså fordi man ikke får, man får heller ikke noe vern for faktiske opplysninger, man får ikke noe vern for hypoteser eller matematiske formler, for eksempel, som i seg selv. Og det betyr at det er litt ulikt innenfor fagområdene hvilken reelle eksklusivitet opphaveren egentlig får. Det er en enerett som kan håndheves ved domstolene overfor alle. Og det er en enerett til å fremstille eksemplarer ved å kopiere eller laste ned en artikkel, eller tilgjengeliggjøre den for allmennheten, som vi sier det på juridisk. Da. Det betyr i praksis å legge det ut på nett, eller på en annen måte gjøre det tilgjengelig, enten det er gratis eller mot betaling. Det spiller ingen rolle. Og den eneretten gjelder også alle bearbeidelser av artikkelen, alle oversettelser, kortformer, gjenbruk av store deler av teksten, som er mer enn bare noen få ord som er et sitat. Alt det krever samtykke fra rettighetshaver. Og så har opphaveren det vi kaller for ideelle rettigheter. Det mest sentrale er jo retten til å bli navngitt i forbindelse med at verket blir offentliggjort. Men det er også en, det vi kaller en respektrett, altså et vern mot at verket blir endret eller tilgjengeliggjort på en måte som er krenkende for opphavsmannen eller for verkets anseelse. Det betyr at man ikke kan, selv om man har tillatelse fra opphavsmannen til å endre verket, så kan man ikke endre det på en måte som er krenkende. Man kan ikke fordreie eller forvrenge eller komme med tillegge opphaveren andre synspunkter. Da må man i tilfelle angi veldig uttrykkelig at de ikke kommer fra opphaveren. Og disse ideelle rettighetene de kan ikke opphaveren fraskrive seg, sånn at en lisens som sier at han ikke skal behøve å navngis, eller at man kan gjøre hva som helst uten noen respekt for verket, den vil ikke være gyldig. I forholdet mellom forskeren og institusjonen, så er det sånn at opphavsretten oppstår jo hos forskeren som fysisk person,
Og for at institusjonen, arbeidsgiver, skal kunne gjøre gjeldende noen rettigheter, så må opphavsretten være overdratt til institusjonen. I arbeidslivet generelt så gjelder det jo en regel på ulovfestet grunnlag, det står altså ikke noen skreven lov, men det gjelder en generell regel om at opphavsretten går over til arbeidsgiver så langt det er nødvendig og rimelig for å realisere arbeidsavtalen. Eller for at, men for akademisk ansatte, og særlig for ansatte på institusjoner som er offentlig finansiert og som driver ikke-kommersiell forskning, så er det en omforent oppfatning om at det ikke er nødvendig for arbeidsavtalen at opphavsretten går over til arbeidsgiver. Så sagt kort og enkelt, så betyr det at forskerne beholder sin personlige opphavsrett. Den går ikke over til universitetene eller institusjonen. Og dette er ikke noe institusjonene egentlig kan bestemme fritt heller, dersom de hadde ønsket å få overdratt til seg alle opphavsrettigheter fra forskerne, så er det antagelig sånn at regelen om akademisk frihet i universitets- og høyskolelovens paragraf 1-5, som gir forskeren rett til selv å bestemme når og hvordan forskningsresultater skal publiseres. Man tenker at det å utøve den friheten, det blir mye vanskeligere for forskeren hvis opphavsretten er overdratt til universitetet eller til institusjonen. Og det innebærer at man ikke kan ta inn i arbeidsavtalene med forskerne en generell forpliktelse til å overføre alle opphavsrettigheter til universitetet eller til institusjonen sin. En forsker kan selvfølgelig inngå en avtale om at et resultat eller en artikkel skal publiseres som open access. I åndsverkloven så har vi en regel som gjelder tolkning av avtaler om overdragelse av opphavsrett. Da tolker vi alle avtalene om overdragelse av opphavsrett til opphaverens fordel, sånn at hvis man er i tvil om hvor langt han har overdratt retten, så velger vi det minst inngripende alternativet. Forlagsavtalene, i hvert fall de største forlagene, en god del avtaler etterlater jo ikke så mye tvil. De etterlater ikke så mye rettigheter heller. Men hvis man er i tvil, så gjelder det. Og nå skal jeg begynne å bevege meg inn i de litt varmere potetene. For det kanskje mest aktuelle avtalegrunnlaget for et krav på, eller en plikt for forskeren til å publisere under open access-betingelser, eller open access-kilder, er at det er et krav ikke fra institusjonen, men fra den som finansierer forskning. Typisk NFR. Overfor forskeren så vil det kreve et grunnlag i avtale om han skal ha en plikt til å publisere open access. I NFR sine generelle kontraktsvilkår så er det en plikt for institusjonen til å lagre postprint av publiserte artikler, altså den versjonen som er levert inn til forlaget etter fagfellevurderingen, men før forlaget har redigert. Den skal leveres og gjøres tilgjengelig i et egnet åpent arkiv, er det som står i vilkårene. Og så krever man at forskningsdata også gjøres tilgjengelig. Og nå begynner problemene. For det første så er jo ikke forskeren er ikke part i avtalen mellom forskningsrådet og institusjonen. Og i utgangspunktet så må jo institusjonen da inngå en avtale med forskeren for at det skal foreligge en plikt til open access-publisering. Men hvis forskeren kjenner til vilkårene fra forskningsrådet og på en måte har jobbet med det under søknadsarbeidet og åpenbart er kjent med det, så vil man kanskje si at forskeren har akseptert de vilkårene. Og i prinsippet så er det jo greit å inngå en avtale om open access, men jo mer inngripende den avtalen er i forskerens akademiske frihet, jo mer skal det til for at den anses akseptert av forskeren på en sånn litt underforstått måte. Og da ender jeg opp med dette spørsmålet. Hva betyr egentlig et krav om publisering i, eller tilgjengeliggjøring i et åpent arkiv? Betyr det at det skal være gratis tilgjengelig? Betyr det at det skal være fritt for andre å kommersielt utnytte? Betyr det at det skal være fritt for andre å bearbeide og endre artiklen?
ute for en sånn detaljert orientert jurist, da, så ikke det åpenbart ut fra vilkårene I forskningsrådet, men jeg oppfatter det sånn at man ofte ønsker å bruke en lisens som tillater også bearbeidelser og endringer. Og da tenker jeg at man begynner å bevege seg mot et grenseland I hvert fall, hvor det et ganske inngripende inngrep overfor forskeren, eller en veldig tung forpliktelse for forskeren. Jeg lar det ligge litt uten noen liksom, veldig tydelig konklusjon, og så kommer jeg litt tilbake til dette etterpå, dette med hvor tyngende og inngripende de forskjellige lisensvilkårene kan være. Jeg skal si litt om forholdet til forlagene. Når vi publiserer I, gjennom forlag, så forlagenes rett til det. Det jo basert på en avtale mellom forskeren og forlaget. Institusjonen jo ikke part I den avtalen, for institusjonen det jo forskeren som har opphavsrettighetene. De norske normalkontraktene tillater I ganske stor utstrekning at forskeren også legger ut artiklen digitalt I et open access-arkiv. Altså et internt arkiv. Mens de utenlandske forlagene de krever ofte fullstendig overdragelse av opphavsretten. Og det betyr at hvis man har overdratt opphavsretten fullstendig, så kan ikke forskeren selv legge det ut på nettsiden sin eller legge det ut I et internt arkiv. Da man har tillatelse fra forlaget for å gjøre det. Og mange forlag aksepterer forskjellige former for egenarkivering, men uten at det et klart avtalegrunnlag eller et klart samtykke til nøyaktig hva man har tenkt å gjøre, så kan det være en usikkerhet forbundet med det. Og så snakker man ofte om egenarkivering uten lisens eller et vitenarkiv, og I motsetning til egenarkivering under åpen lisens. Og det betyr da hvis det uten lisens, så legger man det ut sånn at det gratis kanskje tilgjengelig på nett, men det gis ingen lisens til å gjøre ting som krever samtykke etter åndsverksloven. Så da kan man lese, og så kan man sitere, det betyr gjengi noen få ord, og man kan laste den ned til privat bruk. Men man kan ikke endre, man kan ikke kommersielt utnytte, og man kan ikke ta store deler og bruke I et foredrag eller på noen annen måte. Men hvis det en egenarkivering under åpen lisens, så tillater man I hvert fall mer bruk som ellers altså, da gir man et samtykke til en bruk som berører opphavsretten. Og da begynner vi å snakke om kommersiell utnytting, tilgjengeliggjøring for andre, altså legge ut videre andre steder, og endring og bearbeiding. Og nå har jeg tenkt å begynne å bruke den siste tiden til å snakke om hva kan institusjonen egentlig kreve av forskerne. Hvor langt på en måte, kan institusjonen kreve at forskerne gjør artiklene sine tilgjengelig gratis på nett? Og hvor langt kan man eventuelt kreve at de også gir en åpen lisens? Og hvilke vilkår må de eventuelt akseptere? Nå høres jeg veldig skeptisk ut til open access, hører jeg. Jeg mener at det mye bra med det, men at dette spørsmål som man kanskje må ha med seg, da, og ha et bevisst forhold til underveis. Arbeidsgiver har jo etter alminnelig arbeidsrett, så har arbeidsgiver en ulovfestet rett til å lede, organisere og kontrollere arbeidet til sine ansatte. Det har også universitetene og institusjonene, altså høyskolene, men på området for den akademiske friheten, så den styringsretten veldig begrenset. For det jo nettopp det akademisk frihet betyr, frihet fra arbeidsgivers styringsrett. Og når vi begynner å spørre om man kan gi et pålegg om open access, så har det vært noen som mer autoritative uttalelser om det. Universitets- og høyskolelovutvalget uttaler I sin utredning fra februar I år
generelt at akademisk frihet ikke til hinder for et krav om open access publisering. Men de sier ingenting om hva de mener med open access publisering. Hva betyr det for forskeren? Betyr det gratis tilgang på nett? Betyr det at andre skal kommersielt utnytte og bruke og endre? Og, eller hva betyr det egentlig? Det sier de ikke noe om. Torgeir Kielland ved Universitetet i Bergen utredet noen av disse spørsmålene i forhold til forskjellige lisensvilkår i 2019. Og han konkluderte med at til en viss grad kan man pålegge forskerne open access publisering, men hvis det blir for inngripende, så vil det gripe inn i den akademiske friheten under universitets- og høyskoleloven, og dermed kan det ikke pålegges forskerne med grunnlag i styringsretten eller i arbeidsavtalen. Og det betyr at for å avgjøre hva institusjonene kan pålegge forskeren, så må man se nærmere på hva pålegget egentlig innebærer. Og det er mye lettere å akseptere et pålegg om at artikler skal tilgjengeliggjøres gratis på nett, at de være tilgjengelige for alle, men uten lisens, altså sånn at man kan sitere, lese, laste ned til privat bruk, men ikke kommersialisere eller endre. Og det er jo Universitetet i Oslo jeg kjenner best, da. Og det er, kan man gjøre avtalebasert, pålegge forskerne en sånn tilgang, og det har jo Universitetet i Oslo gjort i sin rettighetspolitikk, pålagt arkivering til egen arkiv med et arkiv uten lisens. Altså at man bare får sitere og laste ned til privat bruk. Men i tillegg så er vi pålagt en aktivitetsplikt, for de ønsker at vi skal arkivere postprintversjoner, og at vi skal be forlagene om tillatelse til det hvis vi har overdratt hele opphavsretten til et utenlandsk forlag. Så det er litt mer enn bare å arkivere alt vi har fulle rettigheter til som forskere selv. Det tenker jeg er helt i orden og godt innenfor det arbeidsgiver kan pålegge. Men så kommer vi jo til spørsmålet om forskeren kan pålegges en open access publisering som også innebærer fri bruk. Og da er vi fort i disse Creative Commons-lisensene. Du viste jo en av de som var CC BY-lisensen, hvor man kan endre og kopiere og bruke helt fritt. Så lenge man navngir og ikke gjør det på en respektløs måte. Jeg tenker at selv om forskeren kan inngå avtaler om arbeidssituasjonen sin og om opphavsretten sin, så kan ikke forskerne fraskrive seg så mye av den akademiske friheten. Og det betyr at institusjonene ikke ved avtale, altså ansettelsesvilkårene, og heller ikke i kraft av styringsretten, kan stille krav som griper for mye inn i den akademiske friheten. Da må man endre universitets- og høyskoleloven for å gjøre det. Og det blir mer problematisk, fordi det blir mer inngripende, hvis institusjonen vil pålegge også en fri bruk av artiklene, altså en åpen lisens, med ulike vilkår. For det er en realitet at dette med open access er basert på samtykke, og at man tillater bruk som ellers er et inngrep i opphavsretten. For det første så kan ikke forskerne fraskrive seg retten til navngivelse og denne respektretten. Det er ikke mulig. En avtale som sier det vil være ugyldig. Nå følger jo en plikt til navngivelse og ryddige sitater også av forskningsetiske regler. Så det vil jo også tilsi at en avtale om at man ikke skal gjøre det ikke er gyldig. Når det gjelder det med kommersiell utnytting, da har jeg bare henvist til CC BY, jeg tror det er ND-lisensen, som tillater kommersiell utnytting, men ikke bearbeidelser og endringer. Da har Kielland i sin rapport, han har lagt til grunn at vitenskapelige artikler har begrenset kommersielt potensiale, fordi det er ingen som vil betale for noe som allerede er gratis tilgjengelig. Det er veldig logisk for meg, uten at jeg har prøvd å kommersialisere dette så mye. Og jeg tenker at da er det viktig å skille mellom innholdet, den opplysningen i innholdet, det at en artikkel dokumenterer at et virkestoff virker mot en sykdom,
Den informasjonen blir jo allment tilgjengelig når man publiserer det. Så et legemiddelselskap kan jo da lage en vaksine hvis de vil, men de kan ikke begynne å selge artiklen. Så opphavsretten gir jo ikke noe vern for innholdet, og det er jo ofte innholdet som har en kommersiell verdi. Derfor er det lett å tenke og følge et resonemang hvor man tenker at det å pålegge andre at artiklen skal kunne utnyttes kommersielt ikke er et så stort inngrep for forskeren, fordi det har ikke noen særlig praktisk verdi. Når det gjelder bearbeidelser og endringer, så er nok jeg langt mer skeptisk. For det innebærer at man tillater andre å tilgjengeliggjøre endrede versjoner av artiklen, altså av teksten. Og jeg tenker det mest praktiske er at man gjenbruker mer enn det sitatretten gir anledning til. Altså at man tar store deler av artiklen og innarbeider i noe man selv har holdt på med. Og det kan være små rettelser selvfølgelig, at man tilgjengeliggjør det på nytt. Men det kan også være at man setter hele eller deler av artiklen inn i en ny sammenheng, eller skriver om eller omarbeider hele teksten. Og det er svært vanskelig for forskerne å håndheve at det ikke blir misbrukt. Det er veldig vanskelig å finne igjen, og veldig vanskelig å se igjen. Og med misbruk så mener jeg at det blir brukt i strid med respektretten, eller i strid med forskningsetiske regler. Og så er det veldig uklart, i hvert fall for meg, hvor langt forskningsetiske regler egentlig sikrer forskerne, og setter grenser for den type bruk hvis man har samtykket til det. Kielland mener i sin rapport at et pålegg om å lisensiere under CC BY-lisensen, altså som gir rett til både kommersiell bruk og endringer, er et så vesentlig inngrep i opphavsretten at det også er et inngrep i den akademiske friheten. Og mitt resonnement var jo da at opphavsrett, det at man beholder opphavsretten og fritt råder over den, er en forutsetning for å utøve sin akademiske frihet. Så altså, for å oppsummere dette, fri bruk. Forskeren kan jo selvfølgelig fritt selv legge ut sine artikler med fri tilgang, fri bruk for alle, men den kan ikke pålegges det av institusjonen, hverken i arbeidsavtalen eller i kraft av styringsretten som et pålegg etter at man er ansatt. Det er lettere å akseptere et sånt pålegg i et konkret prosjekt. Da er det mer begrenset. Det gjelder resultatene fra et begrenset prosjekt, mindre inngripende. Lettere å akseptere det. Derfor kan man jo tenke seg at når Forskningsrådet krever den lisensen, at det vil være et akseptabelt pålegg når det kommer til forskeren via institusjonen. Men jeg er usikker. Det kommer jo an på hvor stort er prosjektet. Altså, er det et SFF som varer i 10 år, all produksjonen i 10 år for 77 forskere? Eller er det et eliteprosjekt som skal gå i 2 år og resulterer i 4 papers? Altså, det vil jo, man må vurdere det konkret, tenker jeg. Og så tenker jeg også at det er mulig at det er forskjeller mellom fag, hvor inngripende det egentlig er, om det er fag som er veldig tekstbasert, hvor teksten liksom ikke, hvor det ikke er noe skille mellom tekst og innhold, eller om det er fag som er veldig faktabasert, sånn at det egentlig er innholdet man er opptatt av, hvor teksten ikke er så viktig. Så dessverre så har ikke jeg noe klart svar på det spørsmålet. Så jeg har tenkt å gå over til et annet vanskelig spørsmål og bruke 2 minutter på det før jeg avslutter. Dere orker litt til. Det er jo spørsmålet om forskningsdata. Og det kommer jo stadig opp om at forskningsdata også skal gjøres åpent tilgjengelige. Det kommer opp i 2 sammenhenger. Enten at forlagene faktisk krever at forskningsdata skal være tilgjengelig som underlag for publiserte artikler, for å kunne gjøre kvalitetskontroll og etterprøve innholdet i artiklen. Og det er et politisk driv for publisering og tilgjengeliggjøring av offentlig finansierte forskningsdata, uavhengig av artikler som er publisert. Og da er det jo sånn at også data kan være underlagt lovbestemte rettigheter. Data kan være samlet i en database. Det er vel rimelig praktisk. Jeg jobber jo ikke med et faktabasert fag, så jeg har ikke så mye egen erfaring med dette. Men jeg antar det da, at for at man skal finne det igjen, så er det greit å systematisere dataene sine.
Og definisjonen på en database at det en samling av data som søkbar og fortrinnsvis digital. For at den skal være vernet etter åndsverkloven, så må innsamlingen av dataene representere en vesentlig investering. Og da det innsamlingen, kontroll eller presentasjon av innholdet, som må være en vesentlig investering. Det å produsere innholdet, hvis det koster mye penger, så gir ikke det noe vern. Så det betyr at man får vern for fakta som man samler inn, men ikke for ting som man selv produserer. Men jeg tenker vel likevel at veldig mange vitenskapelige databaser og datasamlinger vil være vernet som databaser etter åndsverksloven. Og da det samlingen som vernet, ikke de enkelte dataene. Og nå begynner problemene, for dette en rettighet som oppstår ikke hos forskeren, men hos den som har gjort investeringen, og det institusjonen som har betalt for innsamlingen, for en forsker eller et forskerteam. Og hvis det flere som har betalt, hvis det et eksternt finansiert prosjekt, så kan man jo tenke seg flere rettighetshavere, så flere institusjoner som har rettigheter til den databasen. Og da får man spørsmål når forskeren inngår en avtale med et forlag om publisering av artiklen som presenterer resultatene fra forskningsprosjektet. Så sier forlaget at du må jo også gjøre tilgjengelig dine data. Men da har institusjonen rettighetene til databasen. Og man må i hvert fall avklare det før man bare legger den ut. Og det andre når institusjonen vil pålegge offentliggjøring av dataene uavhengig av artikler, så har kanskje forskerne forpliktelser i avtalene med forlagene, hvor de har fått publisert artikler som presenterer resultater, da, hvor de også krever tilgang til dataene. Så da tenker jeg at det må man avklare. Men hva da med data som ikke vernet? Data som ikke en database, det små samlinger, det ikke en vesentlig investering. Hvem eier de dataene? Og da kommer vi til der hvor det veldig morsomt i mitt fag, for der det ikke noe svar. Det ingen som kan eie data. Data i seg selv jo bare kunnskap eller informasjon, ingen som eier det. Det kan man ikke eie, man kan bare holde det hemmelig for andre, hvis man den eneste som vet det. Og i den grad det spørsmål om datasamlinger, eller samlinger av forskningsmateriale, har kommet opp for domstolene, så har domstolene lagt til grunn at det institusjonen som eier det, eller institusjonen som har rett til det. Det har kommet opp saker med forskere som har blitt pensjonert, og så har de biobanker eller materialsamlinger, men digitale data har ikke vært avgjort. Men jeg tenker nok at sannsynligvis så vil man tenke at det institusjonen som eier de dataene, og den som kan råde over og bestemme hva man skal gjøre med dem. Ja, da det var ikke noe veldig klart svar på det heller. Hvis jeg får 10 sekunder til, så oppsummert, så beholder forskerne opphavsretten sin også under et open access-regime. Institusjonene kan nok kreve at forskerne gir gratis og åpen tilgang til artiklene sine på nett. De kan nok også kreve at forskerne pålegges å gi en viss lisens, kanskje til kommersiell utnytting. Men jeg tenker at man må i hvert fall vurdere det nøye hvis man skal pålegge et samtykke til endring og bearbeidelse av materialet. Når det gjelder forskningsdata, så har institusjonene sterkere rettigheter og kan stå friere. Ja, det var det. Takk for meg. Tusen takk. Veldig fint at du nevner både det rettslige aspektet, men også forskningsetiske aspektet med open access, så jeg gleder meg å snakke litt mer om det etterpå. Men vi har kommet til siste innlegg ved programmen, og det står her forberedt innlegg fra John Arne Røttingen. Ingen andre vil være forberedt. Ja, det er det.
men administrerende direktør ved Norges forskningsråd. Jeg tror jeg trenger ikke noen introduksjon, men bare minne folk at John Arne har tidligere jobbet med vaksinutvikling, som er kjempeviktig her i dagens utfordring. Vi må også tenke på open access i forbindelse med sånn type arbeid. Men takk skal du ha. Vær så god. Takk. Og takk for anledningen til å komme hit. Og takk for fine innledninger, som gir jo litt ulike innganger og perspektiver på hvor vi står i forhold til åpen tilgang. Åpen tilgang, diskusjonene startet jo ikke med Plan S. Altså bare for å være veldig tydelig med det. Den har en lang historie, og i og for seg er det kanskje den grunnleggende hele ideen til hva vi driver med, er jo at forskning er et globalt fellesgode, og den kunnskapen som vi får ut av i hvert fall offentlig finansiert forskning nettopp skal være et globalt fellesgode. Vi har Budapest-deklarasjonen fra 2002, eller Berlin-deklarasjonen fra 2003, som jo satte ganske fart i open access-arbeidet i Europa. Men det skjedde likevel ganske mye når Plan S ble lansert da, cirka for 2 år siden. Og jeg var jo aktiv i å starte den diskusjonen sammen med da ledere fra andre europeiske forskningsråd, inkludert fra EU-kommisjonen, som jo tidligere generaldirektør for Direktoratet for forskning og innovasjon, var en open access envoy for EU-kommisjonen en periode. Og ERC sitt council deltok med Martin Stockhoff. Vi har jo fått en voldsom diskusjon, og jeg tenker at det er bra. En viktig med debatt og diskusjon om open access. Koalisjonen som da ble formet basert på prinsippene i Plan S for å formalisere disse kravene, mottok over 600 skriftlige innspill, og vi hadde også en egen innspillsrunde i Norge, ikke medtatt i det, men altså innspill i den internasjonale prosessen vi hadde. Vi hadde klar en endelig veileder da, etter nettopp innspillsrunde, for at vi kunne oversette disse prinsippene til litt sånn konkrete tiltak. Den ble lagt frem i mai 2019. Og så har vi lagt frem en strategi for nettopp dette med at forskere beholder tilstrekkelige rettigheter til å kunne ha kontroll på i alle fall såkalt postprint eller author accepted manuscript. Vi kommer litt tilbake til det. Vi opplever en stor bevegelse. Kenneth var vel så vidt inne på det som representant for universiteten og konsortiene. De opplever at de har sittet i en sterkere forhandlingsposisjon til å kunne inngå avtaler, overgangsavtaler og få ned priser. Vi ser at forlagene flytter på seg. Springer Nature har nå tatt en beslutning om at alle Nature-titlene blir såkalt overgangstidsskrifter, og har forpliktet seg på at de skal bli open access-tidsskrifter gjennom den inngangen. Og andre forlag har gitt tilsvarende signaler. Men noen henger igjen. Utgivere forplikter seg også, og det er det i og for seg en unilateral, det er ikke en avtalefestet forpliktelse, men de har sagt at de forplikter seg til å ha åpenhet om sine priser. Og så jeg tror, ja, og momentet for forhandlingene har jeg nevnt allerede. Hva er status for OA-publisering i Norge? Altså, vi har en nasjonal målsetning som jo er behandlet i regjeringen, i og for seg har vært lagt frem for Stortinget gjennom i og for seg den første vel langtidsplanen, om at all forskning publisert offentlig finansiert i Norge skal være åpent tilgjengelig fra 2024. Plan S har nok bidratt til at vi nærmer oss det målet. Nå er ca. 70% av artiklene åpent tilgjengelige. Og det er forsiktig anslag, for da tar vi ikke med postprint, altså det som er åpent tilgjengelig som author accepted manuscript, i vitenarkiver eller institusjons, eller i og for seg fagarkiver, som Øystein var inne på, europeiske for eksempel. Og 73% av nivå 2-artikler de siste 5 år er publisert i kanaler som i dag er åpne. Så har vi overgangsavtalene, og så er vi i prosess for å lage et bedre helhetlig nasjonalt vitenarkiv i Norge, som vil gjøre at det er lettere å integrere i praksis arkivene på institusjonene. Og så har jeg tro på i og for seg også kombinert altså internasjonale fagarkiver, sånn som EuroPMC, altså European, altså det europeiske medisinske og life science-arkivet, og som man har på noen andre områder også. Hva handler Plan S-prinsippen og implementering om? Ja, vi snakker om full og umiddelbar open access. Det betyr ingen embargo. Og det å si at krav til at
Vi skal ha åpent tilgjengelig, i alle fall forfatterversjon, postprint. Det har vi hatt i mange år i Norge og internasjonalt. Så det å nå innføre en aksept for en 12 måneders embargo, det er å gjenta det vi har sagt i praksis i 15 år. Men vi sier at vi ønsker en åpen lisens, en CC BY, men også at det er unntak, særlig for fagområder, der det er ønsket og begrunnet at man også ønsker å begrense muligheten til å endre på tekst. ND. Vi oppfatter at CC BY-lisensene ikke utfordrer de ideelle rettigheter. At det er fortsatt, og det handler ikke bare om forskningsetiske prinsipper, men at de kan du ikke, altså det ligger ikke i de lisenser som handler om åpen lisens, og det kan også være, jeg er ingen jurist, men vi tar det for gitt som et utgangspunkt, og hvis det ikke er sånn, så må vi endre loven. Og jeg tenker at juridiske lover er ikke naturlover. Det er det store fordelen med, de kan faktisk endres. Vi er også tydelige på at Plan S-finansiørene dekker open access-publisering, enten direkte eller gjennom at vi dekker overhead gjennom prosjektene våre. Så det, og jeg tror ikke Øystein mente det, men bare for å korrigere det, vi dekker det gjennom våre prosjektfinansiering, men vi dekker det ikke for hybridtidsskrifter. Og grunnen til at vi ikke dekker det for hybridtidsskrifter, det er at den ordningen har vært forsøkt i en rekke år nå, og det har ikke bidratt til at de tidsskriftene får en større og raskere overgang til open access. Det de har bidratt til, det er det vi på populært folkemunne kaller for double dipping. De har bare fått en ekstra inntektskilde, og så har de samtidig økt abonnementsprisene sine. Så det sier vi nei til, og det er der vi kanskje er litt uenige. Og så skal jeg ikke gå inn på det store feltet som handler om evaluering av forskere. Men jeg tror det er en veldig, veldig viktig debatt, som vi krever masse egne seminarer og egne prosesser, men som gjør at det henger, altså grunnen til at open access-debatten også er vanskelig, er at det nettopp henger sammen med hvordan vi meriterer, hvordan vi evaluerer forskere. Og så er det også tydelig på at vi i koalisjonen dekker, eller godkjenner tre veier til open access-publisering. Det er ikke bare om gull. Og det er nok, fordi vi snakket om APC i prinsippet og så videre, så handler det ikke om det. Vi handler om publisering og støtte det i åpne tidsskrifter, åpne plattformer. Det er både gull og diamant. Og så er det lett å få til, eller det er ikke lett, for det var krevende nok, men det er lettere å få til diamantfinansieringsordninger innenfor en nasjonal, eller i og for seg en nordisk eller skandinavisk kontekst. Det å få til felles, og det er i praksis et globalt, altså fellesgodefinansiering, i en internasjonal kontekst er mye mer krevende. For da er det freerider-problemet, og burden-sharing-problemet som jeg jobber med i disse dager, i forhold til for eksempel hvem skal betale kostnader for å utvikle vaksiner. Det er den allmenne utfordringen med alt som handler om fellesgode finansiering utenfor nasjonalstatene. Det er den ene ruten. Den andre ruten, det er publisering i tidsskrifter som er en del av overgangsavtaler, eller andre overgangsordninger, inkluderte såkalte transformative journals, altså overgangstidsskrifter, som har forpliktet seg til å gå over, som mange av topptidsskriftene, for eksempel Nature-tidsskriften, nå har gjort. Og så er den tredje at vi fortsatt aksepterer fullt ut postprint-versjoner, author-accepted manuscript, arkivert i åpent tilgjengelige arkiver, også kalt grønn open access. Så det er mange veier til rom. Det er også slik at Plan S-kravene for stort sett alle finansiørene ikke er noe som slår inn som en tung slegge først i første 2021. Den slår inn i den forstand at det vil da gjelde for utlysninger som publiseres etter første 2021. Og det er nettopp knyttet til det siste innlegget, ikke sant? At det skal være åpenhet og tydelighet på de forventninger og krav som vi stiller til forskerne som søker. Så allerede på søknadstidspunktet så vil du måtte ta stilling til om du ønsker å gå inn på et prosjekt som finansieres fra en institusjon som stiller disse kravene. Publiseringen vil jo sannsynligvis først skje tidligst 2 år senere. For først skal du søke, så skal du få prosjektet, så skal du skrive kontrakt, så skal du begynne å forske, og så skal du publisere.
Så det betyr at kanskje de første artiklene som kommer ut, det vil være i 2023. Og så et veldig viktig aspekt, og det er noe som vi har jobbet med og litt i kulissene ganske lenge, og som vi lanserte nå for ikke så lenge siden. Og dette er litt tatt etter modell fra to typer innganger. Det er dels det som en del toppuniversiteter i USA har, Harvard blant annet. Jeg har vært tilsatt ved Harvard i 5 år, og har skrevet under på i min arbeidskontrakt om at jeg må gi en lisens til institusjonen som forplikter meg, som gir dem rettigheter til å ha kontroll på i alle fall en postprint-versjon av alt jeg publiserer. Det er en del av ansettelsesavtalen. De andre modellen for det, det er de som er ansatt ved statlige forskningsinstitusjoner i Storbritannia. På begge de så har man i praksis exception notices i lisensavtalene for forlagene. Det har vi i alle fall for Crown Exception for de som er ansatt ved statlige institusjoner i Storbritannia. Og i praksis, og det har vært prøvd i USA, så har forlagene akseptert at den avtalen som man har inngått med sin arbeidsgiver, den overstyrer den senere inngåtte lisensavtalen, som man i praksis gir fra seg alt. Så det betyr at Harvard, med Peter Suber, som er sjefsbibliotekar på Harvard, han kan med loven i hånd ta disse artiklene. Vi er veldig opptatt av at dette er for å styrke rettighetsvernet til forskerne. Og det er for å gjøre at de skal slippe å måtte gjøre det i enkeltrelasjonene som de har hver gang de skal publisere og submitte en artikkel. Ved å gjøre det kollektivt og gjøre det uniformt i Europa og de andre landene som er dekket av Plan S, så sikrer vi at vi har en system på det. Forlagene er formelt fått en notification på at denne regelen setter i gang. De har fått en frist, den gikk ut i går, på om de aksepterer eller ikke. Og poenget er at, og dette er jurister i Storbritannia som har sett nøye på, de må i praksis følge dette, hvis ikke de, altså, og de må aktivt eventuelt si ifra at de ikke følger det, og ta da konsekvensene av det selv. Ja, prior notice har jeg snakket om her. Det implementerer vi i våre vilkår. Ørstavik refererte til våre generelle vilkår som de er i dag. Våre generelle vilkår vil bli nå endret i løpet av noen relativt få uker, hvor vi tar inn nettopp den mekanismen for at prosjektansvarlig institusjon sørger for da at man beholder en tilstrekkelig immaterielle rettigheter til å overholde kravene om åpen tilgang, og dermed denne også retten. I tillegg så gjør jo Koalisjon S mye annet. Vi hjelper forskerne, vi lager en journal checker tool, som vil både vite hvor forskeren, altså hvilket land er forskeren i, sånn at vi har oversikt over hvor er det overgangsavtaler, slik at forskere kan si, jeg er i Norge, jeg ønsker å publisere i tidsskrift X, hvordan skal jeg da gjøre det på Open Access? Og så vil du få menyen. Og det betyr at med rettighetsstrategien så kan du publisere Open Access overalt. Fordi du har en krav på deg og en rettighet til å beholde tilstrekkelige materielle rettigheter til å kontrollere din egen author accepted manuscript versjon. Men vi gir da veiledning på hvor kan du publisere i rene åpne tidsskrifter, hvor er det overgangsavtaler, hvor er det overgangstidsskrifter som får støtte. Vi har en stor undersøkelse og prosess knyttet nettopp til diamantmodeller for å unngå at enkeltforfattere og i og for seg da enkeltinstitusjoner betaler og ser på det, hvordan vi kan utvikle et sånt system. Vi ser på særlig konsekvensen av Plan S for forskere, særlig unge forskere, og har hatt tett dialog med unge forskeres organisasjoner i Europa i hele prosessen. De er jo de sterkeste champions på mange måter for Open Access. Og vi har hatt egne modellkontrakter for særlig Learned Societies, vitenskapelige selskap, sine publikasjoner, og hvordan de kan få hjelp til å komme over som åpne tidsskrifter. Og så har vi dette rammeverket for pristransparens, sånn at det er et felles system for hvordan man gir informasjon om pris, slik at vi kan vurdere utifra en rent markedsmessig konkurranse om det er fornuftige prisnivåer. Utfordringer er det likevel.
ikke sant, det fortsatt krevende på publiseringskostnader, og det absolutt noen forfattere, enten de ikke ved institusjoner, eller at de i land og som ikke har den samme kjøpekraften. Der har vi krav om waivers. Og vi ønsker å, ikke sant, gjennom å få bedre oversikt over dette, også sørge for at forlagene gir waivers til den type forskere. Det viktig at institusjonene må følge opp rettighetsstrategien. Behov for kanskje at de må inngå egne avtaler med forskere, slik at forskerne har også sin egen institusjon, som jo kontraktshaver overfor oss. Det viktig å skille, for det gjør både UH-lovutvalget og Kielland i sin utredning, at det skille mellom et potensielt generelt myndighetskrav på åpen publisering og et kontraktsfestet åpenhetskrav knyttet til en finansiering. Kielland gir også rett i at det ikke behov for å endre UH-lov for å gi et krav gjennom kontraktsfestet prosjekter. Men på, så de har, sånn jeg tolker UH-lovutvalget og Kielland, så de uenige om det som handler om en eventuelt generelt myndighetskrav. Men som sagt, politisk sett har regjeringen i tidligere tider i og for seg allerede satt et mål om en full åpen tilgang fra 2024. Og så jeg opptatt av at vi har en kvalitetsutfordring. Det handler ikke bare om open access, det handler om hele systemet vårt, rett og slett. Det handler om faglig integritet. Vi så Kenneth vise at innenfor mitt fagområde, life science, så det dessverre mye ikke-reproduserbar forskning. Vi publiseres kanskje for mye, både i lukkede tidsskrifter og i åpne tidsskrifter. Vi publiserer kanskje for aggressivt i forhold til å ha spennende nyheter, og så viser jeg at det ikke kan verifiseres senere. Det handler om forskningsintegritet, det handler om forskningskulturen vår, den må vi ta tak i. Og så tror jeg vi må ha et eget system, som Narve var inne på, at vi må fortsatt bruke publiseringssystemet vårt og kanalregistret for å ha svarteliste, i praksis tidsskrifter og forlag som ikke leverer kvalitet. I digitale verden kan vi monitorere praksiser, vi kan monitorere hvor lang tid i gjennomsnitt tar det fra submission til eventuelt ny revision mottatt, og acceptance og publisering. Hvis vi ser at den tiden veldig kort, så bør vi kunne stille spørsmål. Vi bør kunne monitorere i stor grad. Så det utrolig viktig. Så det var det jeg tenkte jeg skulle si. Ja, hvis jeg kan... Hvis de foredragsholdere kan komme og sitte her, for da blir det litt fortere å spare på spørsmål hvis vi må opp og ned og stille spørsmål gjennom... mikrofon her. Jeg snakket i pausen. Det var flere som hadde lyst til å stille spørsmål. Det noe i hendene som jeg ser? Ja, ja, veldig bra. Ok, først du, da Dagen. Vi har ikke spørsmål. Ja. Jeg har vært veldig usikker. Nils Kristian Stenseth. Jeg har vært veldig usikker med hensyn til open access. Idealistisk så har jeg vært for open access, selvfølgelig. Open science, tilgang på data og publisering. Så har jeg vært usikker, mest på vegne av unge forskere. Det veldig viktig for forskere å bli sett. Du Nobelprisvinner, så kan du publisere hvor du vil. Og noen av oss i den kategorien at vi blir sett, uansett hvor vi publiserer. Så min bekymring har vært i unge. Og da må jeg si at jeg imponert. Ja. De unge har de materialet som de kan få publisert i Nature, så må vi gjøre alt vi kan for at de publiserer der. Og det der skepsis min har vært. Jeg må si jeg imponert over det arbeid som Jon Arne og de du har jobbet sammen med, har gjort. Dere har vist at det mulig å stå sammen og presse. Vi sterke når vi står sammen. Forskersamfunnet sterkt når vi står sammen. Det har dere greit å vise. Så jeg vil takke dere for at dere har fått til det som jeg nesten trodde var umulig. Takk. På den tiden. Og jeg vil minne om at dette har gått veldig fort. Nå vil Jon Arne si at dette har vi snakket om i lang tid, men det fra 2017-18 hvor det har virkelig begynt å bevege seg, og det den tiden som imponert over at jeg klarte å få det til. Takk skal du ha. Det noen som har lyst til å kommentere det?
Ok, vi går videre til neste spørsmål og samler opp. Nils Petter Gleditsch, Institutt for fredsforskning. Jeg har gjerne gått tilbake til det som aller første innleder snakket om, om åpen vitenskap i litt bredere forstand. Og da synes jeg jo at dette med åpne data og kontrollerbarhet av empiriske undersøkelser er kanskje enda viktigere enn open access av det som kommer på papir eller gjennom abonnementstidsskriftene. Og da lurer jeg på, er det gjort noen undersøkelse av om open access tidsskrifter er noe bedre enn de tradisjonelle abonnementstidsskriftene når det gjelder å stille krav til forfatterne om at data skal være åpne? Altså selv har jeg i veldig mange år vært redaktør av et abonnementstidsskrift hvor vi allerede for 15-20 år siden stilte krav om at data for empiriske artikler skulle være tilgjengelig, og som ble lagt ut på vår nettside. Men det er jo ikke slik i alle open access-tidsskrifter, det er ikke slik i alle abonnementstidsskrifter, men er det noen sammenheng at dette presset for open access har bidratt til mer åpenhet når det gjelder data? Ja, det er vanskelig å argumentere mot det, men det er noe som... Nei, altså, det var jo et veldig, det var jo et veldig konkret spørsmål, da, så vet vi om det er noen undersøkelse, og jeg tittet på Jon Arne, og vi er enige om det. Vi vet ikke noen sånn direkte, men jeg håper jo, altså, det som har vært en tradisjon i mitt fagfelt, er jo at vi også gir dataene våre til forlagene. Nå, rett nok så gir de jo, legges jo de da åpent ut, men i et ganske håpløst format, og så som regel sender du inn en PDF-fil med alle dine data. Jeg oppmuntrer jo veldig sterkt til mine forskere til å deponere data uavhengig av artikkel, og deponere de i lokale dataarkiv, altså Dictaverse.no for eksempel. Fordi også dataen er siterbare, så når Hans Christian er opptatt av impact, så er det jo kanskje vel så viktig at dataen blir tatt i bruk, som at noen leser artiklen. Og det er jo også... Det vi ikke snakket om når vi snakket om Dora, en ting er nå at Dora har fokus på dette med impact-faktor, men Dora har også fokus på at du skal se på at det er mange ting som bidrar til vitenskap. Ikke bare artiklen. Og i mitt fagfelt, en stor utfordring, jeg jobber altså med utvikling av dataprogrammer, teoretiske modeller, er at når presset er så stort på artiklene, så legges fokus på å gjøre programmene som andre faktisk kan ta i bruk, og gjøre de brukvennlige, det nedprioriteres. Det betyr at det investeres masse i programmer som kanskje bare brukes av en forskningsgruppe, i stedet for at en stor forskningsenhet, eller altså forskningssamfunn, kunne tatt det i bruk. Fordi det verdsettes ikke å gjøre ting brukvennlig. Det er liksom ikke en del av det vitenskapelige oppdraget, og det er for meg veldig så viktig, og derfor også veldig så viktig når det gjelder å gjøre tilgjengeligere data, at folk faktisk tar dataene i bruk. Og nå får du Digital Object Identifiers på datasett, så det er fullt mulig. Og da tror jeg du kan ha mye større impact enn bare hvor mange som faktisk siterer artiklene. Takk skal du ha. Dagfinn? Ja, jeg er takknemlig for disse fine innleggene vi har hørt. Og dette er et veldig viktig spørsmål for all forskning, og det som nå skjer i forbindelse med dette open access-arbeidet er veldig verdifullt. Og det er veldig mange normative, etiske spørsmål som berøres av dette her. For det første så er det veldig viktig at man gjør forskningsresultatene gratis tilgjengelig. Det er et veldig handicap for forskere i utviklingsland og fattige land at de ikke får tilgang til dette. Så det er noe av hensikten med open access. Men noe annet som kanskje forsømmes litt foreløpig er å gjøre det lett å finne frem til de beste arbeidene. Der har man tidligere hatt et godt hjelpemiddel at noen tidsskrifter er spesielt gode. Og det tror jeg man på en eller annen måte må prøve å bevare her også, slik at det er lett å finne frem til det beste. Og det er helt håpløst å pløye gjennom alt for selv å prøve å finne frem til det aller beste. Og så er det veldig viktig også å finne måter å gjøre dette på som gjør at midlene går til forskning og ikke til kjempedyre tidsskrifter og forlag. Det er flere, jeg skal nevne tre eksempler på ting som har skjedd. Det ene var
et eksempel på hvordan det kunne gjøres på en veldig god måte. Det er noe som heter Journal of Symbolic Logic. Den publiseres av en faglig institusjon, American Mathematical Society, som da utpeker redaktører og redaksjon. Redaktøren og redaksjonen kan da som regel måtte sende manuskripter til spesialister på det området. Men siden det kommer en henvendelse fra en såpass viktig institusjon som American Mathematical Society, så ville det være nok så uhørt at et medlem av Mathematical Society ikke ville være villig til å bli med i vurderingen. Men når det gjelder mange andre tidsskrifter, så er ikke forholdet slik. Jeg skal nevne et eksempel, og det er Erkenntnis, et tysk tidsskrift som var veldig godt. Og så fikk de da tilbud fra Springer om at de skulle overta det hele. De skulle til og med lønne redaktøren litt, de hadde ikke lønn før. Og de sa ja, jeg var i redaksjonen, jeg sa du må absolutt ikke godta det der. Men de syntes det var for fristende, og nå er det tidsskriftet så overpriset at det er få bibliotek som har råd til å kjøpe det. De bare setter prisen sånn at de får maksimalt utbytte, men ikke maksimalt salg. Og tredje er også noe som skjer med sånne tidsskrifter. Det var noe som et studialogika som ble utgitt i Polen, og de fikk også tilbud fra Springer om at de skulle overta og befale redaktøren og sånt. Og jeg var i redaksjon, og jeg sa at de må ikke gjøre det. Og de solgte seg likevel, for det var fristende. Og resultatet er at dette tidsskriftet, som var det viktigste tidsskriftet i dette feltet i Polen, det har ikke lenger polske abonnenter. Det ingen polakker som har råd til å abonnere på det. Så det er veldig, veldig viktig at med dette arbeidet at man prøver å unngå at forlag tjener på midler som egentlig burde gå til forskning. Ok. Jeg er glad i å snakke om dette. Nei, altså, når det gjelder det å sørge for at når vi en del har et fokus på dette med journal impact factor, så er ikke det argumentet er jo ikke at dette ikke er det meste som publiseres i disse tidsskriftene har høy kvalitet, definitivt. Og sånn sett er ikke dette en kamp mot spesifikke tidsskrifter fordi de er selektive i sin hvordan de velger hvilke artikler de skal publisere. Det som vi er litt, eller jeg i hvert fall er litt opptatt av, at det følger ikke av at du har publisert i Nature at det var et godt arbeid. Det er litt sånn, vis meg hvem du publiserer med, så skal vi fortelle deg hvor god du er. Men vi er jo sånn. Altså, vi har jo det, dette er jo det som heter en halo-effekt av menneskelig bias. Står det Harvard, så antar vi at det er bra. Sånn er det bare, men det er ikke alt fra Harvard som er like bra. Og det er litt som en journal impact factor. Men hvis vi setter de på piedestall, så tar vi bort vår markedsmakt. Hvis vi sier at vi må ha dette tidsskriftet, da gir vi de alle muligheter til å ta den prisen de synes de fortjener. Og så har du et helt viktig poeng. Det er viktig at forskerne står i sentrum, og når da forlagene gjør som de to siste eksemplene du viste, så må de faktisk sette foten ned og si nei, da trekker vi oss som redaksjonsråd og går over til og lanserer denne tidsskriftet på et annet forlag. Og det som jeg viste til, så er det gjort flere eksempler på det, og det tror jeg er absolutt nyttig. Jeg vil også understreke at det er forskjellig kvalitet på fagfellevurderingsprosessene og hvor selektive tidsskrifter er i forhold til å få fram spennende og viktige artikler. Sånn vil det være, jeg er ganske sikker på. Så må vi prøve å få mest mulig åpenhet om nettopp den kvaliteten, og slik at det er noe som kan åpent vurderes. Det vi har vært veldig opptatt av, det er at vi må ikke betale for brand value, fordi brand value i det kommersielle verden, det er noe noen vil ønske å tjene mye penger på. I dag er det jo slik at store globale aktører, de produserer den samme jeansen med 5 ulike brands. De driver prissegmentering, de markedssegmentering og får maksimal profit gjennom nettopp at den samme buksa, ikke sant? Og vi gjør det samme på biler, ikke sant? Det er jo den samme plattformen som har Skoda og BMW og altså, ja, Audi og Volkswagen. Så det er en strategi, ikke sant, for å tjene penger. Det gjør jo også forlagene nå. Det er ikke lenger ett Nature. Det er en familie av Nature-tidsskrifter. Er det fordi... Ja, hvorfor har det blitt slik? Jo, selvfølgelig fordi man ønsker å tjene penger på Nature-brandet.
Det er ikke lenger ett Lancet, det er en familie av Lancet-tidsskrifter. Hvorfor er det? Jo, det er fordi Elsevier ønsker å tjene penger på Lancet-tidsskriftet mest mulig. Hvem er det som gitt den verdien? Jo, det er de frivillige, gratis arbeidende forskerne som har skapt den legitimiteten, skapt den kvaliteten gjennom å være veldig solide i vurderingen av artiklene. Vi må liksom ikke gi det fra oss, og derfor har jeg veldig tro på modeller hvor vi gir ikke sant, kontrollen tilbake til fagmiljøene og fagmiljødrevne tidsskrifter. Gjerne forankret i kommersielle plattformer som skal levere publiseringstjenesten og arbeidet, for det tror jeg vi må ha skalaeffekter på. Derfor er det veldig uheldig, ikke sant? For det er mange den type erkentnishistorier, dessverre, ikke sant? At man har gitt i, altså et faglig vitenskapelig selskap har gitt ifra seg rettighetene, og dermed plutselig blir låst. Ja. Ok, jeg har tre til på, som vil gjerne stille spørsmål, men Inge, du vil ha en kommentar først. Ja, takk. Det jeg er veldig enig i dette, at det er et mye større problem at det brukes en masse offentlige penger på som går rett i forlagene. Det er et mye større problem som hindrer tilgang til forskning enn opphavsrettigheter, for eksempel. Men jeg vil også bare si at jeg er veldig glad for å høre at du sier at dere jobber på institusjonelt nivå for å tvinge forlagene, de internasjonale forlagene, til å godta at forskerne gjør open access-publisering og beholder rettigheter til å legge ut gratis tilgjengelig på nett. For når jeg er kritisk til pålegg til om det til forskerne, så er det fordi jeg mener at det er et for stort ansvar på forskeren. Forskeren kan ikke drive gjennom en sånn avtale på egen hånd. Så jeg er veldig glad for å høre at man jobber for det på et institusjonelt nivå for å få til en løsning som de har i England, for eksempel, på veien mot en friere løsning. Og jeg tenker jo at alle sånne ting som drar ned marginene til de store forlagene gjør at de må kvitte seg med kostnader, og det blir billigere da. Så det synes jeg er veldig fint. Ok, vi tar tre kommentar til, og da skal dere ha lov til å ha en avslutningsord. Øystein. Vi må huske på med Øystein. All right, ja. Ja, tusen takk. Jeg synes det er helt klart at dette er en utvikling som går i riktig retning. Men jeg synes det er et kjernepunkt også som vi var inne på nå når vi begynte å snakke om forlagsmakten, fordi et aspekt som jeg tror vi må være oppmerksom på, det er at det vil jo helt sikkert komme motstrategier fra forlagene på andre områder for å opprettholde sin profitt og sin markedsposisjon. Og det savner jeg litt grann en analyse av i tenkningen, og jeg tror det er viktig det som Kenneth sa, altså at vi har jo her en maktsituasjon vi også, siden det er forskerfellesskapet som ikke bare leverer innholdet, men også leverer redaktørtjenestene og redaksjonsrådene. Og det å få det mer opp i oppmerksomheten, og hvordan man skal utnytte det for å svare på det som helt sikkert kommer fra forlagenes side, det tror jeg er veldig viktig. Ellers har jeg to veldig konkrete spørsmål. Det ene er til Jon Arne, fordi du sa at dere vil gjøre disse kravene gjeldende fra utlysninger fra 1.1.2021. Men så sa du også at dere vil endre på kontrakten deres fra 1.1.2021. Og de kontraktene vil vel inngås for utlysninger som er gjort i 2020 og kanskje 2019, så jeg bare lurte litt på forholdet mellom de to tingene. Det andre spørsmålet er til Inger, og det er dette som Jon Arne var inne på om rammeverk for pristransparans. Nå er vi jo i en situasjon hvor Konkurransetilsynet varsler millionbøter overfor de norske forlagene, nettopp fordi de praktiserer pristransparans. Og hva er forholdet mellom denne strategien og konkurranserettslige kartellforbud, hvis du kunne si litt om det? Jeg kan svare kort på begge deler, og så kan Inger supplere på konkurranse. Altså, det er jo de generelle vilkår som gjelder ved utlysningstidspunktet som kontrakten vil bygge på. Så det betyr ikke sant, at det vil være to generelle vilkår gjeldende inntil alle utlysninger som bruker dagens generelle vilkår har inngått kontrakt. Ja.
Vi har absolutt blitt utfordret på konkurranselovgivningen, ikke minst av juristene til de store globale forlagene. Og de har vridt seg i alle veier og retninger for å prøve å unngå gjennom å bruke det som begrunnelse. Så der har de laget en ordning hvor det vil ikke bli lagt pris, informasjonen vil ikke bli lagt ut åpent tilgjengelig for alle. Du må logge deg inn, og de har ikke lov til å se hverandres priser. Så det er tilgjengelighet for forskere og institusjoner, men ikke for konkurrentene. Det har blitt akseptert legalt. Det vet jeg ikke, men per nå så er det det som er foreslått. Vil du svare nå og vente til dette? Da vil jeg ikke svare på spørsmålet ditt. For jeg tenker jo at det er fort et konkurranserettslig problem hvis forlagene får innsyn i hverandres prismodeller, og det er reelt innsyn og tilstrekkelig innsyn. Da. For det kartellforbudet vi har i den norske konkurranseloven, som er tilsvarende under EØS-lovgivningen og i EU, så vil samordnet opptreden også rammes av konkurransereglene. Så hvis de bruker den informasjonen til å samordne sin prisopptreden eller samordne sin markedsmakt overfor forskere og institusjoner, så kan det rammes av konkurransereglene. Jeg har ikke sett nøyaktig på, jeg kjenner jo ikke disse systemene som dere tenker å etablere, da, men hvis det er abonnementssystemer som vil være tilgjengelige og åpne, og representanter for forlagene kan komme inn i de, så jeg tenker man må sikre mot det. Ja, da bryter de loven altså, for du må, for å komme inn i de må du signere på at du ikke representerer noen av forlagene. Jo, selvfølgelig. Men da kan du ta de på lov, ikke sant? Det er jo det du etterspør. Ja, kjempeinteressant diskusjon, men jeg tror vi må gå videre. Det er bare 5 minutter igjen, og jeg vet at Eystein skulle ha en kommentar etterpå. Vær så god. Ja, hei, mitt navn Gunn Birkelund. Det er mye å ta tak i, og jeg har bare først lyst for å bringe Øystein på banen igjen og si at jeg synes det dere har gjort i EAC er veldig bra. Det er noen av oss som har blitt titulert røykere før røykeloven kom, fordi at vi ikke er så glad i Plan S. Men at dere har stoppet dette nå, og jeg har lyst til å spørre deg, Øystein, du sa det at det er mulig jeg feiloppfattet, men det hørtes ut som du sa at dere regner med at det kanskje blir slått ned. At det er et tidsintervall her hvor dere er inne i disse forhandlingene nå, og så har jeg lyst til å høre litt mer fra deg om det. Men bare veldig kort, en av mine hovedbekymringer med Plan S står fremdeles ved lag, og det har vært tatt opp av flere her, så jeg skal ikke si det så mye mer, men det går jo på særlig bekymring for ungdommen. Og vi har etterlyst en konsekvensutredning av Plan S. Det har ikke blitt gjort. Nå hører jeg at Røttingen sier at man skal følge med på ungdommen særlig og deres karriereprogresjon, hvis det er mulig. Det er jo en stor jobb. Det samme gjelder dette som også har vært tatt opp tidligere med hvordan skal vi måle kvalitet i dette nye verdensbildet som dukker opp. I dag vet vi i veldig mange fag, også innenfor en god del samfunnsfag som jeg representerer, veldig godt hvor vi finner den gode forskningen som Dagfinn etterlyste. Det vet vi. Spørsmålet er hvis disse hierarkiene som vi har nå mellom ulike tidsskrift skal på en måte nivelleres, hvor skal vi da gå for å finne god kvalitet? Så det var noen små spørsmål. Ok, takk. Kan jeg ta den siste spørsmålet først, så vi mens dere tenker hva dere skal svare? For jeg ser at tiden går ganske fort. Takk. Ja. Dag Rune Olsen, rektor ved Universitetet i Bergen, og for så vidt også leder av Universitets- og høyskolerådet i Norge. Takk for veldig mange flotte innlegg. Gode, reflekterte innlegg. Jeg hadde stor glede av det. Det er jo ikke slik at det er illegitimt å tjene penger på forlagsvirksomhet, men marginene til disse selskapene har jo vært ganske hinsides, i hvert fall en del av de store internasjonale forlagene som vi snakker om her. Og da har vi kanskje heller ikke regnet med prisene som går med til det frivillige arbeidet. Det vil si, det er jo ikke frivillig, det er jo betalt av noen. Det å være referi og det å sitte i editorial boards. Noen har plukket opp den regningen, og det er nok ikke forlagene. Det betyr jo ikke at de tviholder på den forretningsmodellen de har. Jeg oppfatter jo de forhandlingene som har vært i Norge,
dit hen at man ønsker å komme over en open access, men det er et prisspørsmål. Og det betyr at når vi da kommer litt til kort med hensyn på å få akseptable priser, så er det jo fordi at det er en maktbalanse som, eller altså det er en ulik maktbalanse, og vi har ikke greid å utnytte innkjøpsmakt i tilstrekkelig grad. Så spørsmålet er hvordan er det man greier det? Jeg er jo ganske sikker på at forlagene er interessert i open access utover. Det betyr jo ikke at de ikke arbeider med forretningsmodeller, alternative forretningsmodeller. For eksempel, det som opptar meg vel så mye kanskje som åpen tilgang til å lese, det er rett og slett rettighetene til materiellet vårt. Når forlagene nå har bygget seg opp store databaser, så gjør de da eksperimenter med nye typer forretningsmodeller, for eksempel lage oversiktsartikler skrevet av kunstig intelligens. Da kan du spørre hvem er det som har opphavsrett, og hvem eier det åndsverket, som de kan selge. De har også med tilsvarende strategi gjort forsøk sammen med universitetet i Amsterdam, for eksempel. Kan man bedre skaffe hypoteser som også kan selges til forskermiljøene? Det er klart at det å ha eiendom til disse store databasene som de har bygget opp over år, kombinert med moderne digital teknologi, åpner jo for at store spørsmål, folkens, knyttet til hvordan vi er som forskermiljø, blir åpnet opp. Og vi er ikke i nærheten av å ta tak i noe av det. Og derfor så tror jeg at det var noen som sa diskusjonen om tilgangen og rettighetene til data, hvordan det deles, kommer jo til å bli mye mer potent også når det gjelder trøbbel, men også mulighetene, enn det vi ser på denne området. Jeg har et spørsmål som er veldig konkret til panelet. En av de tingene som jeg har sagt tidligere, også til deg, Jon Arne, det er at problemet med Plan S, sånn som jeg ser det, som institusjonsleder, det er jo at vi har ikke vår plan som er parallell, som gjør at vi har en innfasing slik at vi kan ta imot de utfordringene. Og jeg kan ikke klandre forskningsrådet eller de som står bak Plan S for det. Den jobben kunne vi jo egentlig ha gjort selv. Men mitt spørsmål til dere, hva burde vi konkret ha gjort? Og kan jeg gjøre noe som enkelt institusjonsleder? Eller er dette så svært at vi må ha et større konsortium av institusjoner og ledere av de for å få dette på vår side parat til å kunne implementere Plan S? Takk. Tusen takk. Takk skal du ha. Jeg skal først gi ordet til Eistein, som har fått et par spørsmål og vil gjerne kanskje kommentere de. Ja, gjerne det. Håper dere fortsatt hører meg. Til det som Gunn sa, så er det nok ikke sånn at EAC har stoppet noe som helst, og det tror jeg Jon Arne vil sikkert underskrive på med sine kontakter, men vi har bedt om en litt mer moderat innfasing. Altså vi har ikke sagt at vi er mot Plan S, men at innfasingen nå fra med 1.1.2021 blir for rask for en del viktige hensyn. Og så er det spørsmålet om i hvilken grad EAC Scientific Council kan bestemme hvordan kontraktene til EAC-prosjektene skal være på dette feltet. Og der mener jeg at det er en gråzone i uavhengighet EAC for at EU-kommisjonen. Og dette er nok et felt der EU-kommisjonen kanskje kan trumfe den makten som Scientific Council er. Som relativt omfattende på mange felt, men akkurat her når det gjelder kontrakt, den siden av kontrakten, så har nok EU-kommisjonen maktmidler. Og hvordan det vil ende opp, det vet jeg ikke, men dette avgjøres i løpet av høsten. Vi har et par møter igjen i Scientific Council før jul, så før jul må det være avklart. Så bare en liten kommentar til det som Jon Arne sier. Jeg er jo enig i at Plan S har satt fart på ting og fått til veldig mye på kort tid, mer enn også jeg ville trodd. Jeg tror nok at det argumentet om at det første etter to år etter at etter 2021 at dette vil være aktuelt, det tror jeg ikke helt riktig, for i veldig mange fag så forsker man videre på ting som man allerede har i gang, og det kan ligge resultater som man bearbeider videre til publisering tidlig i et prosjekt. Så i en første år i et prosjekt så er det jo veldig ofte at man publiserer, så
problemstillingen aktuell allerede etter min mening for de tidligste prosjektene ganske tidlig I 2022. Ok, takk skal du ha. Siste, vi fem minutter over tid. Så det noe brennende kommentar som veldig kort må det være, ja. Ja, jeg hadde for så vidt et par kommentarer, men bare ta en ting da. Altså for så vidt denne debatten, eller det var lite debatt, det var lite tilspisset debatt, og det stort sett var oppslutning om open access-politikken, men jeg merket meg at Forskningsrådet har akkurat fått evaluering av ordningen for sentra for fremragende forskning, og en av anbefalingene der full rett til å publisere hvor den vil. Så en av anbefalingene fra utvalget, altså stikk I strid med forskningsrådets politikk, det jo et eksempel på at det ikke bare for forlaget at det kommer motstand, men at det også det et eksempel på at forskningsrådet åpenbart må eller I alle fall det har et råd som I strid med forskningsrådets politikk, og forskningsrådet kan kjalle seg med to ulike publiseringsregime, et for SFF-er og et for andre. Ok. To ting også. Hans Petter trakk opp dette med eller skulle gå gjennom list. Ja. Vær så god, Inger. Ja. Det skulle ikke ha en rekkefølge der, da. Jeg vil bare si to ting, egentlig. En til det siste veldig morsomme poenget, at forlagene sitter jo på enorme verdier I form av data, som de foreløpig ikke har begynt å utnytte. Og det samme med institusjonene I og for seg. Altså, det jeg sa om rettigheter til data, at man ikke kan eie dataene, men man har jo en faktisk tilgang, og I forholdet mellom forskere og institusjoner, så det institusjonene som antagelig har sterkest rettigheter til dataene. Så da tenker jeg at de må også ha et ansvar for å utnytte dem, eller gjøre det beste med dem som de kan, da, til fordel for forskningen, og ikke bare en frihet til eventuelt å utnytte dem. Okay. Vi kan jo være sikre på at forlagene kommer til det. Ok. To ting. Hans-Petter var inne på... Go on, quickly. Ja. One thing for you. Ok. Motstrategier. Beklager å si det. Vi ønsker jo ikke at forskerne skal bekymre seg over dette med å betale for å publisere. Men man må bekymre seg for pris. For hvis forskere ikke velger å se på pris, så har vi ingen makt. Altså, det gjennom pris, det verdt å betale dobbelt pris for Nature Brand for den gitt artiklen? Det må vi faktisk stille spørsmålet. Jeg må ta tre, for det tre veldig konkrete spørsmål. Narve, det ikke noe feil, det ikke noe motstridende. Vi sier at man skal kunne publisere hvor man vil, man må bare sørge for at en versjon av publikasjonen åpent tilgjengelig. Gjennom en institusjonalisering av det å beholde rettigheter til en forfatterversjon, postprint-author-accepted manuscript, så vil det skje. Råd til Dag Rune, sørg for at din institusjon kan levere, hjelpe dine forskere på å levere på det. Det gjelder alle institusjonsledere, inkludert Kenneth. Forskjellen mellom Øystein og meg ikke himmel og helvete, eller røyker, ikke røyker. Altså bare så, det var utrolig viktig å se det. I et tidsperspektiv så vi jo helt... Altså hvis vi ser et litt tidshorisont, så vi helt enige. Det er nyansering på tidsaspektene som forskjellen. Jeg har ikke sett den endelige tidsplanen til ERC, men den ikke mange år unna den tidsplanen som vi har. Ikke sant? Så beklager, det ikke den store uenigheten her. Dette leverer vi på. Jeg har sett dette som en mål for å nå altså noen tiltak for å nå en målsetning. Skal man nå en målsetning, må man sette I gang tiltak. Vi I gang, det kommer til å få effekt, og vi må gå videre. Tusen takk skal du ha. Jeg skal takke alle sammen. Det var kjempefine innlegg. Veldig bra spørsmål. Synd at vi hadde litt for lite tid til diskusjon. Men det jo klart at dette en tema som vi kommer til å komme tilbake til etter hvert. Så takk til alle sammen.